Da er det på tide å ønske alle hjertelig velkommen til høstens aller, aller første klimafrokost. Så velkommen både til dere som har funnet veien her til Grand i Oslo, og velkommen til dere som følger dette direkte via en link. Temaet i dag, det er grønn ammoniakk som klimaløsning for skipsfarten. Og skipsfarten, det blir jo ofte regnet for det man kaller på engelsk for hard to abate sectors, en av de mest krevende sektorene å gjøre seg uavhengig av fossil energi. Så løser vi denne sektoren, så har vi tatt mange steg på veien mot et lavutslippssamfunn. Så derfor er temaet veldig viktig. Klimafrokost, det er en møteplass for kunnskapsdeling og debatt. Vi har holdt på med klimafrokost helt siden 2014, og helt siden vi startet, så er det Kavli-fondet som har gjort dette mulig ved å støtte dette prosjektet. Men alt innholdet som blir presentert her i dag, og det gjelder også våre andre arrangement og alt vi gir ut, det er det Klimastiftelsen som har ansvar for. For vi er en organisasjon som er redaktørstyrt. Mitt navn det er Lars Henrik Mikkelsen. Jeg er leder i Norsk Klimastiftelse. Og min jobb i dag det er å lose oss gjennom dette programmet, som er ganske ambisiøst. Det er mye som skal få plass frem til vi da klokker ut rundt klokken 10.30. Så med det, hjertelig velkommen, og vi går rett på. Og første innleder i dag, det er min gode kollega, nestleder i Norsk Klimastiftelse og prosjektleder for Klimafrokost, Anne Hjortveit. Hun har det siste året ved siden av å skjøte vervene sine i stiftelsen og skrevet en mastergrad om norsk politikk for grønn ammoniakk som klimaløsning. Hun skal male det litt store bildet for oss, fortelle hvor grønn ammoniakk står, og gi noen vurderinger av hva slags politikk som kan tenkes å få fart på grønn ammoniakk som klimaløsning i skipsfarten. Hun kommer også til å trekke inn Narve Mjøs fra Grønn skipsfartsprogram, men først, Anne Hjortveit, vær så god. Takk. Tusen takk, Lars Henrik. Ja, det er jo sånn at når man jobber med klimaspørsmål, så er det jo mange tilbakeslag og negative, hva skal jeg si. Man har jo så mye man har lyst til å gjennomføre, og så er det så mye som ikke blir noe av, og som blir utsatt og utsatt, og som man gjerne har snakket om i politikken i 10-12-15 år, før noe skjer. Så man kan jo bli litt sånn der mismodig av og til. Nå ligger ikke det for oss i stiftelsen, men det som av og til så får man en sånn opplevelse at dette er kjempebra. Og den opplevelsen hadde jeg i januar 2019, da jeg hørte på et foredrag av Statnett-sjef, han var da gått av, Auke Lundt, som presenterte det som de hadde kommet frem til i denne Energy Transition Commission. De lager noe som de kaller for Mission Possible. Og i den utredningen i 2019 så pekte de på grønn ammoniakk som en av de virkelig lovende løsningene. Og jeg hadde jo nesten aldri hørt om grønn ammoniakk som en klimaløsning før det, og ble veldig begeistret for det. Og i Klimastiftelsen har vi også etter det jobbet med grønn ammoniakk. Min gode kollega Kirsten Øystese skrev i 2020 en rapport som heter «Grønn ammoniakk kan kutte store utslipp i skipsfarten». Den kom ut i 2020. Og da var det vel ikke mange andre som hadde skrevet om grønn ammoniakk. Så har vi også hatt dette oppe på et par klimafrokoster før. Og det er klart at det har skjedd veldig mye bare det siste året. Det skal jeg komme inn på litt grann. Så da jeg tok en sånn master på BI i fjor, som jeg var ferdig med i fjor høst, så bestemte jeg meg for å skrive om grønn ammoniakk og hvilken politikk som trengs for å få fart på dette som en klimaløsning. Og da hadde jeg kontakt med Grønt skipsfartprogram, som jeg hadde samarbeidet litt med, så takk for alt man lærte av de. Narve Mjøs, som er direktør der, skal inn her etterpå og fortelle mer enn han kan, mer enn jeg kan om dette her, så han skal inn her litt etterpå og dra videre på det som jeg begynner på nå. Og når da temaet var dette med hvilken politikk trenger man for å få fart på grønn ammoniakk som klimaløsning for skipsfarten, så gjorde jeg da 22 semistrukturerte dybdeintervju med 22 ledere og toppledere primært fra maritim sektor, fra finans, fra energisektoren, fra industrien som da representerer vareeiere, de som skal kjøpe frakt på skipene, og også et par topper som generelt har god innsikt i samfunn og politikk, altså øvrige ressurspersoner da. Og så var det en av de jeg snakket med som sa som følger at husk på dette, det er ikke vanskelig, grønn ammoniakk er ikke noe som er vanskelig å få inn og bruke. Det er bare dyrt, og det er to helt forskjellige ting.
Det ene er liksom hvis det er noe som er helt umulig, og det andre er hvis det er noe som krever tiltak, og som rett og slett bare må ha en god del dytt. Han putta da ammoniak i den potten. Så var det en annen en som sa noe annet interessant til meg, og det var det hvis du ser på skipsfarten, hvis du lever i 2050 og ser på skipsfarten, og stiller deg spørsmålet hva som er vanskelig her, og du begynner å se på verdikjedene for skipsfarten i dag, ja, man skal først finne olje, man skal pumpe det opp, man skal frakte det, man skal raffinere det, man skal ha det rundt, og så videre og så videre, og det slipper ut masse CO2 på veien. Det kan man jo godt kalle komplisert og dyrt. Mens grønn ammoniak kan du få fra den energien du lager selv på land, så kan du lage en kortere verdikjede for det. Så i 2050 vil de kanskje bare le av oss og si at det, hvorfor alle dager drever det på så lenge med olje på skip. Og det er jo fordi at det er vanskelig å endre en så stor og global verdikjede, blant annet da. Så da tenker jeg skal bare gå videre litt her. Ja, så skipsfarten den bidrar jo betydelig til global oppvarming. CO2-utslipp fra fiske og internasjonal innre innlandsskipsfart er snaut 3% røffelig. Og så ble jo da min kollega Anders Bjartnes, som er ganske forskrekket, da vi leste denne IEAs 2021-analyse, Net Zero by 2050, A Roadmap for the Global Energy Sector. Der anslås det at skipsfarten vil komme til å øke med 3,3% årlig fra 2020 til 2050. Og det er jo veldig mye. Og der finnes andre tall på det, men det var det som IEA opererte med. Og hvis man da ikke får dekarbonisert denne sektoren, så kan man jo bare se for seg. Og så er det jo sånn at skipsfarten internasjonalt har klimamål som overhovedet ikke harmoniserer med Parismålene. Det er en av de få sektorene som på en måte ikke har noe kjempegod plan for hvordan man skal klare det. Så når utslippene da synker i andre sektorer, så risikerer vi jo da at andelen som skipsfarten står for, den øker. Og det vil man jo helst ikke. Og så sa jeg jo dette med at grønn ammoniak dukket opp som en mulig klimaløsning, men verdikjeden for grønn ammoniak er fremdeles ganske umoden, men det er flere lovende prosjekter. Jeg begynte med dette i januar og gå ordentlig inn i det i januar 2021, og så måtte jeg begynne egentlig å skrive ganske mye om igjen i juni-juli, for det skjedde så mye fra mai 2021 og utover av initiativ, som gjorde at det ble egentlig bare mer og mer spennende. Så er det jo sånn at et initiativ fra flere steder i verden, det er jo ikke det samme som virkeligheten. Det kan være gode intensjoner, ambisjoner og så videre. Men som en av de jeg diskuterte med sa, hvis du ser på de aktørene som melder seg på nå, så forteller det litt om hvordan man ser på dette fremover. Det er jo de store som melder seg på, og det er jo interessant. Også i Norge har man meldt seg på dette med grønn ammoniak. Flere initiativ i Finnmark. Det går på og andre steder i Norge. Det går på utvikling av motorer, det går på produksjon av ammoniak, og det går på ombyggingen av ferger, bestilling av nye skip, og så videre, og så videre. Og så er det jo interessant å merke seg at noen av de store oljelandene, de er også med her på grønn ammoniak ved hjelp av sol. For mange av de store oljelandene rundt om i verden har også mye sol, og de vil også være med på denne galeien. Jeg synes alltid det er moro når det skjer noe i Finnmark, og her er flere initiativ som er interessante der. Det skal vi komme inn på litt senere, for vi har med oss folk som har initiativ i Finnmark. Så kom det da nå i juli to artikler om at man har begynt å produsere, at konstruksjonen av de største ammoniakfabrikkene er på gang i Brasil, og så tror jeg også det var India. Så har Enova meldt seg på. Den største bevilgningen Enova har gitt til noe som har med ammoniak å gjøre, det er jo det som kalles blå ammoniak. Altså det at man skal bruke naturgass, fange og lagre CO2 fra den, og lage ammoniak av det. Det er jo ikke det samme som utslippsfri ammoniak, men det er i hvert fall noe Enova har vært med på. Og så har man også i år har Enova delt ut penger til et prosjekt i regi av Færder Tankers Norway AS. Yara har fått penger til dette her. Og Viridis, som er her, og som skal holde et kort innlegg etterpå, de har også fått støtte fra Forskningsrådet og Innovasjon Norge. Så det støttes opp under også grønn ammoniak. Så de fleste av dere som er her vet jo hva grønn ammoniak er, og for de som ikke vet det, bare en kjapp runde med det. Ammoniak, NH3, fargeløs, giftig, skarp lukt. Veldig mange er redde for ammoniak, fordi at det jo er giftig, og fordi det er forbundet en god del risiko knyttet til det.
Men så er det bra ammoniakk har høyere energitetthet enn hydrogen og blir flytende ved minus 33. Det betyr at det er mer egnet til sånn type interkontinental skipsfart enn hydrogen. Det skal jeg komme tilbake til. Ammoniakk kan brukes i tilpassede forbrenningsmotorer og i brenselceller da. Så her kan man jo bare se for seg vindmøller i Finnmark for eksempel, lager hydrogen ved hjelp av elektrolyse, så lager man videre ved hjelp av Haber-Bosch-metoden, så lager man grønn ammoniakk, og så kan man ta det på skipet sitt. Så, og hvorfor akkurat grønn ammoniakk? Det har jo vært mye mer snakk om, i hvert fall i Norge som jo er et oljeland, så har det vært mer snakk om blå ammoniakk. Men grønn ammoniakk er det laget av en kraftmiks som utelukkende består av fornybar energi. Så det er nullutslipps, hvis du ser det på klimagass, så er det nullutslipps drivstoff. Blått hydrogen produseres av naturgass. CO2 kan fanges og lagres. Det kan være dyrt eller billig, det vet man ikke enda. Men det er fortsatt noen utslipp underveis, og dette krangler de lærde om, hvor store de utslippene kan bli eller blir. Globalt så har vi jo allerede et system for å lagre ammoniakk som gjødsel i havner, og ammoniakk transporteres rundt omkring på kloden per i dag. Men det viktigste som gjorde at jeg synes dette var interessant, er jo fordi at det har denne høye energitettheten, så kan du erstatte olje som drivstoff på interkontinental skipsfart. Så jeg har tenkt som svært, hvis Norge skal være med å hjelpe internasjonal skipsfart, så er det grønn ammoniakk man trenger. Det kan også være at metanol kan bli noe. Det kan også være et biodrivstoff. Men biodrivstoff konkurrerer jo med, liksom, man skal jo dyrke dette man lager biodrivstoff av. Og landareal, det kommer det til å bli manko på. Så jeg har liten tro på biodrivstoff som en stor klimaløsning på interkontinental skipsfart. Så, og grønn ammoniakk kan brukes på langtransport mellom kontinentene, fordi den tar mindre plass. Altså batterier har man ikke, man kommer ikke. Fra Europa til USA på bare batterier. Hydrogen tar mye plass fordi den har lavere energitetthet. Så politikk som tar sikte på da å gjøre ammoniakk konkurransedyktig på pris, tenker jeg da kan vi bli en viktig klimaløsning som ikke bare gjelder for Norge. Så er det gjort flere analyser av akkurat dette her. Dette er en analyse fra Korean Register. Der ser dere her, det har de tatt fossil fuel, og så har de tatt karbonnøytralt fuel. Og da er det ammoniakk som havner på en akseptabel pris, rett og slett, og som en mulighet. Samme i denne her, Sailing on Solar, som kom i 2019, så ser man det. Det er den som har null utslipp, hvis man er opptatt av det. Alle er jo ikke det, men det er jo det man er opptatt her i denne forsamlingen og i Klimastiftelsen. Den tror jeg kanskje jeg hopper over, men la meg bare ta og anbefale dere som er interessert i å se mer på det finansielle rundt det å skulle investere i store skip. Den som kom fra KLP og DNB, og som også ble laget i forbindelse med Grønt skipsfartprogram og DNV, den kom i juli, og den viser at hvis verden når klimamålene i 2050, så får man veldig negative finansielle resultater på å være investert i et tradisjonelt fossilt skip. Hvis verden ikke når klimamålene, så vil da internrenta på investeringen fortsatt være positiv. Men da bidrar man jo også til den globale oppvarmingen. Og dette kommer jo også an på hvilke CO2-priser som gjelder da. Jeg går ikke nøyere gjennom den, dere kan se på den selv hvis dere vil. Så var det flere av mine respondenter som sa da at en CO2-avgift på i underkant 2000 kroner per tonn, det kan gjøre grønn ammoniakk konkurransedyktig på pris. Men det avhenger selvfølgelig også litt av prisen på energien, på den fornybare energien, og den har jo gått opp og ned i det siste. Men ammoniakk som drivstoff ombord på et skip krever jo mer plass. Det er jo så deilig med olje. Den er jo så effektiv, og den bruker liten plass, men den slipper altså ut CO2. Ammoniakken krever litt mindre plass enn hydrogen, eller ganske mye mindre plass enn hydrogen, men mye mer selvfølgelig enn olje. Og det betyr at for en del roroskip, altså de store skipene som for eksempel frakter bil, de er jo opptatt av å ha mest mulig areal tilgjengelig. Og hvis man da skal ha med seg mye ammoniakk for å komme fra A til B, så mister man noen plasser der man kunne ha lagret bil ombord i skip. Så det er også en økonomisk, det er negativt for ammoniakken i forhold til olje da. Men så var det noen som sa at sjøtransport og utslippsfri sjøtransport, det er to forskjellige ting.
For noen kunder kan være villige til å betale litt ekstra for å få fraktet sine varer med nullutslipp. Og kanskje da særlig fordi at de har veldig høyt fotavtrykk på sin øvrige verdikjede. Og da må de prøve å... Det var ikke min, nei. Da må de prøve å... Skal bare følge med på tida. Da må de prøve også å pynte på eller gjøre sin verdikjede litt mindre CO2-svær. Og det kan de gjøre ved å frakte på et utslippsfritt skip. Og det har jo da Viridis, som skal snakke her etterpå. De har fem kunder som har sagt at vi er villige til å kommentere oss til å frakte med dere. Og som han sier, han er enig i Fransefoss Minerals, han forklarer dette med at de må prøve hele tiden også få ned sitt klimafotavtrykk. Og da er det, så har du andre kunder igjen som sier at de vil ikke frakte sine varer nødvendigvis lenger på et skip som spyr ut mye CO2, når de for eksempel har en vare som de reklamerer med er veldig klimavennlig. Og hvis du da plutselig får den varen servert på et skip som spyr ut mye CO2, så er ikke det en god kombo. Men så aktørene, der er mye på gang her, men det er jo ikke så lett å investere når man ikke vet hva er prisen på det drivstoffet jeg kanskje har lyst til å bruke. Og hvordan stiller prisen seg i forhold til olje som drivstoff. Så mange aktører i Norge de nøler med investeringene. Det skal Nave Mjøs komme inn på etterpå. Og så det har jo kommet en del gode sånne, hva skal jeg si, initiativ. Veidekke vil frakte asfalt, pukk og grus langs den norske kysten med nye hydrogendrevne lasteskip. Det var jo da i januar 2021. I mars 2021 så var det 31 rederier som konkurrerte om muligheten til å være med og levere på dette her. 14. januar 2022, Veidekke droppet hydrogenskip, risikoen ble for høy. Og det er jo her politikken kommer inn. Kan man gjøre noe med dette? Enten med reguleringer, eller med pisk eller gulrot. Eller antagelig en kombo. For vi har jo ikke lyst til å ha en energiomstilling som gjør at vi liksom ser for oss et evig subsidiesluk. Det kan man jo ikke ha. Så en kombo av regulering av pisk og gulrot. Og så er spørsmålet da, men bør staten involvere seg og utvikle et marked eller en verdikjede for grønn ammoniakk? Er det staten sin oppgave? Der var de som jeg snakket med todelt, men de fleste var enige om at nye nullutslippsløsninger, de trenger markeder. Og det å skape og etablere en komplett verdikjede, det er så stort at det kan man ikke gjøre alene. Ikke minst fordi at man har så himla tidspress. Man har jo klimamål, og da kan du ikke overlate dette til markedet alene. Det går ikke. Det tar for lang tid. Og så kan man lære av relevant nær historie. Alle kjenner jo til Tyskland sin solenergipolitikk, Danmarks politikk for installasjon av vindkraft på land, og norsk elbilpolitikk. Det er jo politikk som gjorde at prisen sank ganske kjapt. Det hadde ikke skjedd, hadde ikke politikken vært inne og så laget gode ordninger. Og jeg understreker igjen, det trenger ikke være subsidier. Det kan være andre ting også. Men så må man passe på, man vet jo, ikke minst også fra oljenæringen, så vet man at det finnes tilkaringsvirksomhet. Altså noen som tenker at det her er en god forretningsmulighet, for nå kan jeg få inn litt sånn og sånn, når det er gratis penger et eller annet sted i systemet. Så det må man passe seg for. Og så er det dette, bør politikere plukke vinnere? Nei, sier noen. I stedet for å kreve en bestemt teknologi, så burde regjeringen heller bare stille, si hvor stor utslippsmengde man kan akseptere. Og da vinner den beste teknologien etter for eksempel en auksjon da. Men på den andre siden så vet vi jo at politikken har nok av eksempler på at politikken har plukket vinnere. I Norge så har man valgt å gå for elbiler og bygge ut det ladenettet der, heller enn hydrogen. Det tok ikke så lang tid før man bestemte seg for det. Men så vet vi jo også av erfaring, det kan bli dyrt å plukke vinnere. Mongstad er jo et godt eksempel på det når man satser på en teknologi. Pengene fløy. Og så er det også dette her. Det kan jo også være dyrt å ikke ta risikoen ved å velge vinnere. Andre kan ta ledertrøya. Dette vet vi jo litt fra havvind. Der Norge er nå og ikke blir invitert inn i noe som helst. Fordi at man simpelthen ikke har vært på ballen og tenkt at nei, nå skal man bare vente og se her. Og så plutselig så begynner Europa å kjøre helt uten oss. Så kan det jo også være, apropos Europa, at valget allerede er tatt. For EU-kommisjonen trekker frem det grønne hydrogenet, som det er grunnlag for det grønne ammoniakken, som det som er foretrukket på sikt.
Så mulig politikk for grønn ammoniak som klimaløsning. Der må vi jo først, skal vi produsere grønn ammoniak i Norge i dag, så blir man jo nødt til å ha mer kraft. Så dette er vel kanskje absolutt den største beskjeden til politikerne. Dere må få farten på dere når det gjelder å bygge ut mer kraft. Og det gjelder både å bygge ut mer kraft, men også energieffektivisere. Og legge til rette for at alle kan bidra. Vi må ha mer kraft i Norge, skal man være med på denne grønne galeien. Så er det problemet med nettet. Der også er det jo bare tida som er essensiell. Og så er det dette med utbygging av bunkringsmuligheter langs kysten. Sånn at man vet at man får tak i det stoffet man skal ha, det drivstoffet man skal ha. Det kommer Narve til å si noe om etterpå. Så er det mulig med politikk for grønn ammoniakk, jeg bare fortsetter. Hjemmemarkedet er essensielt. Vi vet jo av erfaring fra oljenæringen at det har vært en kjempesuksess. Altså det norske oljeservice er en kjempesuksess, og man har hatt liksom markedet rett langs kysten. Og det har man utnyttet, det samspillet har man utnyttet til fulle, sånn at det har blitt det som min gode kollega Anders Bjartnes kaller for den norske paradegrenen oljeservice. Og hjemmemarkedet har vært essensielt der. Og så vet man jo også at hvis man ikke har et hjemmemarked, så sliter man. Og det for eksempel dette med havvind, der har Norge aldri kommet ordentlig i gang, heller ikke fra leverandørindustrien. Så skal du skape hjemmemarked, så kan man begynne med kystruten. I neste kunngjøring så kan man kreve at kystruten skal gå på for eksempel grønn ammoniakk. Da må man lage bunkringsmuligheter rundt omkring i Norge, og da er man i gang. Inneværende avtale går ut i 2030. Hvis man allerede nå sier at fra 2030 så skal det være grønn ammoniakk eller grønt hydrogen, og så videre. Det kan politikerne gjøre. Og det burde ikke koste all verden å gjøre det. Så er det service og supply ship. I Norge så har vi ca. 550 service eller fartøyer som er i drift på norsk sokkel i tilknytning til oljenæringen. I forbindelse med de lisensene og konsesjonene så kunne man jo sagt til petroleumsnæringene at de pø om pø skal bare gå over på grønt ammoniak. Eller grønn hydrogen hvis det er det man vil. Men det kan man, og hva skjer da? Det kommer til å koste mer. Da må oljenæringen betale litt mer for å leie inn de skipene. Hvem er det som tar regninger da? Da er det staten som tar regningen. På grunn av grunnrenten så får man da inn litt mindre til oljefondet. Men ikke så mye at noen her kommer til å merke det, men bare litt mindre. Fordelen med det er jo at da slipper man å ha en post på statsbudsjettet, for det er jo alltid veldig vanskelig å få inn nye ting der. Så det er altså stille krav til oljenæringen særlig, som har råd til å ta, og som har muskler til å bare få igjennom med sånne kontrakter. Gi de man leier fartøyene lange kontrakter, får de over på noe grønt. Slipper statsbudsjettet. Her er et initiativ fra Hege Økland i NCE Maritim Cleantech. Hun var vel ute i sommer, tror jeg, og så sa det samme om kystruten. Ja, mulig annen politikk. Man trenger ikke gå for alt, men man kan gå for noe. Altså en rask økning av CO2-avgiften, sånn at den når minst 2000 kroner inn i 2030. Da vet man jo hva man har å forholde seg til hvis du skal bygge et skip. Og det er ikke lett å bygge det skipet på grønn ammoniak eller på hydrogen hvis fremdeles CO2-prisen bare er 1200. Men hvis man sier at den da er på 2000 i 2030, så har man det som noen har kalt en sweet spot. Da vet man at dette subsidiet, altså hvis man skal støtte det, så er det tidsavgrensa. For man vil jo ikke ha en ny næring som trenger evig subsidiering. Det kan man jo ikke ha. Så kunne man ha brukt de nye inntektene fra CO2-avgiften som øker og øker til å etablere et CO2-fond. Det kan også finnes andre måter å gjøre det på, men kanskje man kunne dra nytte av lærdommen fra NOx-fondet og se om det er mulig å føre noe tilbake. Hvis man skal komme en innvending mot det, så er det jo det at man har dette prinsippet om at forurenser skal betale. Hvis man tar inn penger fra forurenser, men deler de ut igjen, så er jo det kanskje ikke at forurenser skal betale. Men her skal man jo løse et problem fort. Så da må man tenke sånn. Så er det noe som, jeg leste en artikkel i fjor, som det stod et nytt ord, har begynt å svirre i Arendalsuka. Det er differansekontrakter. Og det er jo rett og slett et tiltak for å prøve midlertidig å minske prisforskjellene mellom de fossile og de grønne. Og jeg har egentlig ikke klart å finne noe bedre forklaring på det enn Tore Stensvold i TU, som skrev i fjor. En differansekontrakt skal i en overgangsperiode dekke prisforskjellen mellom for eksempel marindiesel og hydrogen eller ammoniakk, om det tas i bruk i nye skip, ferger eller hurtigbåter.
Staten vil på den måten finansiere både oppbygging av hydrogen- og ammoniakkproduksjon, og gi rederier en trygghet for at drivstoffet ikke blir dyrere enn det de har i dag. Hadde vi hatt differansekontrakter, så ville kanskje Veidekke allerede vært i gang. Det som er så bra med dette her, at det varer ikke evig. Det trenger ikke vare evig. Og det er egentlig det som jeg tenker jeg gjør det litt genialt. Har vært brukt i Storbritannia i mange år, da de skulle prøve å få bygd mer fornybar energi kjapt, så gikk myndigheten i gang med differansekontrakter, og det har overveiende vært veldig positivt. Så er det dette med forutsigbarhet, som er en undervurdert politisk, hva skal jeg si, som er undervurdert politikk. For skal du investere i skip og så videre, som skal vare lenge, og som er en stor beslutning å ta, så må man ha forutsigbarhet. Og Norge har jo, hva skal jeg si, ikke, ja, de har noe på samvittigheten som gjør at det er ikke like lett å stole på Norge alltid når det kommer til forutsigbarhet i energisektoren, bortsett fra oljenæringen. De har hatt god forutsigbarhet. Men vi har jo de eksemplene på at biodieselavgiften i 2009, som plutselig ble innført mot signalene som har kommet året før fra regjeringen. Det førte jo til konkurser. Og så var det dette også med å kutte taksen for transport av gass i 2015, som førte til rettssaker og så videre. Den er omtalt i Bloomberg her. Den norske regjeringen vant, og flere tapte penger på den investeringen. De fikk ikke det de hadde blitt forespeilet for å så eie gassrørledningene. Litt grann inn på dette med motkrefter, som mange av de jeg intervjuet var opptatt av, at det er vanskelig i oljelandet Norge å se for seg at man skal gjøre noe annet. Det er en sånn psykologisk sperre, rett og slett. Og man har en følelse av at petroleumssektoren fortsatt er prioritert, og det merket vi i 2020, da petroleumssektoren fikk en gullkantet oljeskattepakke, som næringen selv etterpå mente selv var blitt for god, og som flere politikere nå i etterkant har sagt at vi hadde ikke trengt å gjøre det så gunstig. Og problemet med den er jo at den fører til at man setter i gang prosjekter som også binder opp manpower, kapital og så videre. Og risikokapitalen, den sitter fremdeles veldig løst i staten når det kommer til oljenæringen, som jeg nevnte, oljeskatteregime, og også det at staten er hovedaksjonær i Equinor. Og de siste tre årene så har Equinor brukt 56 milliarder kroner på å lete etter ny olje og gass i alle verdensdeler. 56 milliarder. Hva kunne man ikke ha fått til for det? Og det er jo ikke sånn at man finner nødvendigvis veldig mye. Det er ikke sånn at det nå i 2022, er det der man skal putte risikokapitalen og lete etter ny olje og gass rundt om i verden? Eller skulle man ha brukt det til det vi snakker om her nå? Litt av det da. Ja. Og så er det jo dette med stiavhengighet som mange var opptatt av, at man er blitt så vant til å tenke at liksom oljenæringen gir mye tilbake, veldig mye per årsverk. Det vil man aldri få igjen i Norge. Det er vanskelig å løsrive seg fra det. Så jeg synes at Erna Solberg egentlig sa det veldig bra. Hun sa i 2020 at det krever ryggrad å stå imot oljenæringen. Og det er noe man skal tenke på. Så vi er jo ikke her i dag for oss å... Vi er jo ikke her i dag for å diskutere hvordan man kan få has på en næring, men man er her i dag for å diskutere hvor går investeringsmidlene, hvor går risikokapitalen, hvor står dette bildet i Norge i dag med tanke på fremtidig verdiskaping, noe man skal leve av etter olja, hvor går de store pengene, og hvem er det som får det de ber om til slutt. Så det er jo noe som politikken må ta med seg, rett og slett. Vi skal snakke litt senere i dag om tiden vi er ute nå, så vi skal snakke litt senere i dag om hvilket potensial det finnes for verdiskaping knyttet til grønn ammoniak og også hydrogen. Og som nevnt så blir jo allerede like lukrativt som oljenæringen, men samtidig så er det mye spennende der som man kan leve av fremover. Hvis man tør å satse, ta en risiko, risikere å tape. Man taper jo hele tiden i andre næringer også. Man må risikere å tape noe. Hvis ikke, så kommer man jo ingen vei. Så jeg lurer på meg, bare skal få opp deg nå, Narve Mjøs, fra Grønn Skipsfartsprogram. Du kan bare komme opp her nå. For du, så kan du liksom overta stafettpinnen her. Og så min siste foil var rett og slett denne mulige verdiskaping i grønn ammoniak. Og det er jo dere opptatt av i Grønn Skipsfartsprogram. Så jeg lurer på om du simpelthen bare skal...
få hans foiler på gang, så kan jeg bare introdusere han. For Narve Mjøs, du er da vice president i DNV, og så er du direktør for Grønt skipsfartprogram. Og du skal selv forklare hva det er for noe. Men du har da jobbet hvilløst i mange år med å prøve å trekke fram muligheter for å kutte utslipp i skipsfarten i Norge. Og så ser dere mer og mer på hvordan dette harmonerer med det internasjonale. Så du har gjort en kjempejobb så langt, og nå skal du fortelle oss hva som er problemene her, og løsningen også. Og så skal vi ta en liten prat etterpå. Så vær så god, Narve Mjøs. Tusen takk for det, Anne, og tusen takk for en strålende innledning med tanke på en oppsummering her. Grønn skipsfartsprogram er et offentlig-privat partnerskapsprogram som finansieres delvis av næringen og delvis over statsbudsjettet gjennom Klima- og Miljødepartementet sitt budsjett. Visjonen til programmet er å etablere verdens mest effektive og miljøvennlige skipsfart. Og vi startet opp for 7 år siden, og vi er nå mer enn 100 deltakere i programmet. Vi har gjort flere banebrytende studier, og vi har initiert 43 piloter, 14 ut av de allerede realisert eller under bygging. Så programmet har således stor erfaring gjennom mange år, og også mange organisasjoner når det gjelder grønn skipsfart. Så hva grønne drivstoff bruker vi i ulike situasjoner? Når det er snakk om korte strekninger og det er regulære ruter, så er jo batteridrift helt suverent. Litt lengre avstander, så er det da hydrogen som teller. Og over lange avstander, så er det da ammoniakk, metanol. Og LNG er jo det eneste som er tilgjengelig når det gjelder oversjøisk fart. Det vi kaller for deep sea shipping. Og hvis vi skal nå de målene vi har, når det gjelder IMO-målene, Parisavtalen og så videre, så må jo vi kunne ta reisen fra kystfart, fra fjordene våre og øyene våre, der de fleste norske teknologiene egentlig startet opp, og gå trappene oppover til deep sea shipping og oversjøisk transport. Og så er det noen teknologier de kan gjøre dette her, andre kan det i mindre grad. For eksempel ammoniak kan da. Vi ser også det at noen deep sea-rederier, de er med i grønn skipsfartsprogram for å lære fra kystfarten, slik at de kan oppnå lederskap og konkurransefortrinn når det gjelder sin kjernebusiness, deep sea shipping. Så her er masse muligheter, og i Grønn skipsfartsprogram ser vi egentlig på reguleringer, nye krav, som fantastiske forretningsmuligheter. Og det er jo en ting som er så genialt, og som er det viktigste verktøyet vi har i kassen, og det er jo CO2-avgiften. Det er jo den som vil bestemme i hvilken grad nullutslippsdrivstoff og løsninger skal bli konkurransedyktige. Og det fine er jo det at staten slipper jo å betale, de får jo inn pengene, og så kan de ta og dele noe ut av det ut, kanskje til næringen med tanke på å finansiere det grønne skiftet. Så dette bør jo skje både på nasjonalt og internasjonalt nivå. Under COP26 i fjor, i Skottland, så ble jo Clydebank-erklæringen, den ble underskrevet av en rekke land, blant annet Norge. Og den definerer jo grønne skipskorridorer da, som nullutslippstransport mellom to eller flere havner. I Norge så hadde vi i 2015 vår første nullutslippskorridor, og det var jo da Ampere, som gikk da, som går da mellom Lavik og Oppedal. I 2015 så gjorde vi i Grønn skipsfartsprogram også da en barrierestudie.
med tanke på elektrifiseringen av hele fergesektoren. Og vi gjorde dette sammen med Vegvesenet og fylkeskommunene og fergerederiene. Denne barrierestudien, vi gjorde dette på dette tidspunkt, for vi visste det ville komme mange utlysninger i årene som kommer. Den barrierestudien viste jo det at det var finansielle, organisatoriske og juridiske barrierer som vi fant løsninger på. Tekniske barrierer, det glimret stort sett med sitt fravær. Og vi har absolutt grunn til å tro at det er samme tilfelle når det gjelder deep sea shipping. Altså over store avstander og internasjonal skipsfart. Kommer litt tilbake inn til det senere. Så innenfor fergenæringen så har jo det ført til at vi har mer enn 80 nullutslippsferger på vannet i dag. Og det er helt unikt, det er jo ingen andre land som har noe slikt. Og dette er jo et tydelig eksempel på at staten har gått foran, og ikke minst Vegvesenet har gått foran og vist vei. Og det gir formidable resultater som får ringvirkninger langt utover fergenæringen, som har gått opp løypa da, slik at for 10 år siden så var det omtrent 10-15 batteridrevne skip i verden. Nå begynner det å nærme seg 700, med en markedsandel her hjemme i Norge på 40% cirka. Og vi har lederskap inn i mer maritime batterisystemer med Corvus i Bergen. Vi som klasseselskap er suverent størst i verden når det gjelder det å klassifisere da, den type løsninger og så videre. Vi har også innenfor Grønn Skipsfartsprogram en pilot. Det er to vareeiere, Heidelberg Cement og Felleskjøpet. Den ene transporterer byggeråstoff fra Vestlandet til Østlandet, og den andre korn og kraft får i motsatt retning. De har satt ut da til Ulvang Rederi en 15-års nullutslippskontrakt med tanke på denne transporten. Ammoniakk og hydrogen, det var liksom de to viktigste konkurrentene her. Det var jo 31, i starten så var det faktisk 31 norske og europeiske rederi som var med for å kjempe om den kontrakten der. Det er da et typisk et eksempel på at på kortere avstander så er per i dag i hvert fall komprimert hydrogen det er mer kostnadseffektivt da enn ammoniakk. Så har vi Lerøy der borte oppe i denne her figuren til høyre. Det er en havtråler som skal gå på ammoniakk. Den skal gå i Norskehavet, men det blir ikke noen korridor. Den skal bunkre samme sted, og det er et nybygg det er snakk om her. Så går vi til figuren i midten her da. Da har vi først og fremst Color Line. De har jo vært veldig fremtidsrettete. Så de har jo verdens største plug-in-hybride cruiseferge, som går da mellom Sandefjord og Strømstad. Og selv nå, 3 år etter, så kan jo ikke man fylle strøm, man kan ikke lade på svensk side, kun på norsk side. Og det viser jo det at med en gang vi snakker om internasjonale korridorer, så blir det hele mer komplisert. Og jeg tror vi også trenger mer hjelp fra myndighetene, og det er bare å komme i gang med nøkkelland så raskt som mulig, gjerne ut fra skandinavisk tenking, og der vi har rutene våre. Så her er jo prosjekter på gang, og det er viktig å få myndighetene med i disse prosjektene. Color Line har jo også en pilot som går på ammoniakk mellom Norge og Tyskland, og en mellom Norge og Danmark. Så de er veldig fremoverlente. Så har vi Logistikk 2030. Det er den andre piloten som ASKO er piloteierne for. Den første er jo disse autonome batteridrevne droneskipene som skal gå over Oslofjorden. Her, når det gjelder Logistikk 2030, så er jo saken den at per i dag da, så er mesteparten av det vi kjøper i kolonialbutikkene, det vi spiser, det kommer jo da opp med lastebil langs svenskekysten her. Uansett om maten på slutten av dagen skal gå til Vestlandet, Sørlandet, Midt-Norge eller videre nordover.
ved å bare løfte transporten over til sjø, for eksempel fra Midt-Norge, så halverer du utslippene. Og lager du løsningen delvis grønn i tillegg, så for eksempel med LNG, så er det oppi mellom 70-80% utslippsreduksjoner. Mens målet er jo klart null. Så her har vi fått med oss nå, og vi går inn i en fase vi skal begynne å teste. ASKO har fått med seg 20 vareeierne høyt i verdikjeden. Og det er sånn som Bama, Europris, lakseprodusenten og så videre. Da er ideen da at skal vi si laks og aluminium og kunstgjødsel og møbler, og det vi lager her i Norge, det skal gå nedover med båt, og det går direkte da der det skal. Og så blir det mat og frukt og grønt og sånt oppover igjen da. Ja, så vi ser vi den til venstre her. Da har jo Equinor en pilot, også ammoniak. Ja, og det er jo da skip, tankskip som skal gå fra Mongstad til Nord-Europa og ut i verden. Og så ikke minst riggpiloten som har fått en enorm oppmerksomhet, både nasjonalt og ikke minst internasjonalt. Og vi ser jo også her, altså det er jo veldig spennende. Her er jo det et eksisterende skip som er noen år gammelt, som skal da retrofittes slik at det kan gå på nullutslippsammoniak da. Og her er det en, ja, det er vel en 20-25 deltakere med. Og vi ser jo allerede konturene nå av at det krevende her er jo egentlig å få bunkre konkurransedyktig ammoniak, nullutslippsammoniak, både i Mexico-gulfen og i Brasil. Og saken er jo den, ok, man gjør først en pilotstudie for å se hvordan dette her er, men for at man skal komme i gang, så må jo business-casen være det. Hvis man ikke tar hensyn til business-casen, så er jo ikke det økonomisk bærekraftig. Da går jo firma konkurs, og vi er jo ikke klare å følge med. Så vi må jo gjøre dette på en måte, så industrien klarer da å gjøre dette på industriens spilleregler. Eller næringens spilleregler. Altså maritim næring er jo veldig prissensitiv da, og det nytter jo ikke å tilby drivstoff som ikke er konkurransedyktig. Og de fleste grønne løsninger bygges jo opp med høy fleksibilitet, sånn at du kan da kjøre på diesel hvis ikke da nullutslippsdrivstoffet blir konkurransedyktig. Og vi må jo ikke komme i en sånn situasjon der vi gjør en masse med nullutslipps og grønne investeringer som på slutten av dagen kommer til å gå på fossilt drivstoff. Da har vi bare kastet bort masse ressurser. Noe ut av dette har skjedd allerede når det gjelder landstrøm. Landstrømsanleggene i liten grad rundt om i Norge brukes. Equinor har vært flink med å sette krav i relasjon til offshore supply og så videre. Yes, i Grønn skipsfartsprogram så har vi da 22, innenfor servicekontoret så har vi 22 gryteklare prosjekter, med 39 skip alt i alt. For å få realisert dette her, disse her prosjektene, så må vi ha da drivstoff, nullutslippsdrivstoff som er konkurransedyktig og helst med differansekontrakter som Anne snakket om. Så å si alle disse prosjektene, det går på komprimert hydrogen eller ammoniak, det er de to variantene da. Så det, vi er helt avhengige av det for å komme opp i hastighet. Ja, det er siste sliden her. Hva må staten og politikerne gjøre? De må skape forutsigbarhet både hjemme og ute. Det er viktig. Og det gjør man ved å ha god og etablere da strategier og planer i tett samarbeid med næringen. CO2-avgiften må gå inn i et fond som støtter omstillingen, og helst med NOx-fondet som modell, og det bør skje hjemme, og det bør skje ute.
Investeringsstøtte er viktig, men det er ikke tilstrekkelig. Så grønne drivstoff må gjøres tilgjengelig til en konkurransedyktig pris. Vi må inngå, de må hjelpe, eller må bidra til å inngå avtaler med utvalgte land og organisasjoner for å etablere konkurransedyktig bunkring. Og hva må næringen gjøre? Jo, etablere grønne korridorer der det er forretningsmessig forsvarlig, investere i produksjon, transport og leveranse av grønt drivstoff, og investere i relevante grønne skipsteknologier og skip, og bidra til å etablere internasjonale samarbeidsmodeller bestående av nøkkelspillere som rederier, vareeiere, havner og myndigheter. Takk for oppmerksomheten. Ja, du har et spørsmål til deg før. Ja. Bare et spørsmål, og det er jo dette vi har vært opptatt av, at det må ikke koste for mye, for da blir det ikke noe av. Dette med differansekontrakter, hvor mye ville det koste, la oss si at hvis man begynte med dette nå, holdt på til 2030, hvor mye vil det koste staten? Ja, vi har sett på det der. Jeg er veldig glad for det der spørsmålet. Du må skynde deg, for neste mann har... Ja, ja. Nei, altså hvis vi skal da halvere utslippene av klimagasser i Norge for innenriksflåten innen 2030, Det er jo det vi har forpliktet oss til overfor EU. Så vil det koste mellom 2 og 3 milliarder akkumulert opp til 2030. Og da snakker vi om da 400 nullutslippsskip. Men kunne man sett for seg, Norge skal, eller maritim sektor kommer jo da inn under EUs kvotesystem. Der vil det komme inntekter til Norge. Kunne dette ha gått til noe av dette? Det trenger ikke du svare på, for du skal være med i den politiske samtalen etterpå, så du kan tygge på det. Hva bruker man de pengene til? Nå tror jeg vi må slutte, for hvis ikke så går vi ut av kontroll på tida. Takk skal du ha. Tusen takk til Anne og Narve. Et selskap som allerede har blitt nevnt, det er jo en aktør som allerede er en stor global spiller på globale ammoniakmarkedet, Yara. Og da vil jeg gjerne ha opp Magnus Ankerstrand. Og Yara, de har jo en historie som går tilbake 100 år når det kommer til ammoniak. Og i fjor så etablerte dere en ny enhet som skulle se på nettopp ren ammoniak eller grønn ammoniak. Og den enheten heter altså Yara Clean Ammonia, og du leder denne nye satsingen. Og du skal nå fortelle litt hvorfor Yara nå investerer i grønn ammoniak og bunkringsbøyer fra ammoniak til maritim sektor. Takk. Vær så god. Takk. Det setter jeg ser jeg veldig frem til. Bunkringslektere, for øvrig. Ja. Men det kan komme litt tilbake til. Og som du nevnte, altså, dette er jo... Vi investerer i ren ammoniak. Vi reinvesterer i ren ammoniak, er vel egentlig det reelle her. Fordi at vi, altså vårt selskap ble jo grunnlagt på norsk fornybar kraft i 1905. Og Birkeland eide, nå var ikke ammoniak de produserte, men ammoniak kom inn, og Haber-Bosch-metoden som ble nevnt tidligere her på 20-tallet. Så vi har produsert ammoniak i over 100 år, og vi produserte opprinnelig ammoniak med elektrolyse, altså grønn ammoniak, og så kom jo da dampreformeringen og gassbasert inn som en mye mer konkurransedyktig alternativ på 60-tallet. Så på mange måter så er dette tilbake til fortiden. Og nå har det vært sagt veldig mye bra om ammoniak og egenskapene med ammoniak, så jeg skal ikke gjenta det nå. Men vi får snakke litt om oss selv, men egentlig mest for å snakke om ammoniakmarkedet, så er det illustrert ved dette bildet her. Og ammoniak har vi tilgjengelig over hele verden allerede i dag. Så i motsetning til veldig mange andre nullutslippsdrivstoff, hvor det er snakk om, altså hvor det er utfordringer i forhold til hvordan tilgjengelig gjør det og så videre, så er det problemet i prinsippet allerede løst. Altså vi har ammoniak tilgjengelig på kjøl over hele verden i dag. Selvfølgelig ikke i de mengdene som kommer til å trengs for å forsyne skipsfarten. Men dette er et eksisterende marked med eksisterende infrastruktur og eksisterende produksjon. Og årsaken til at vi selvfølgelig er interessert i ammoniak er at dette er jo hjørnesteinsproduktet vårt i dag. Det er det som går inn som er grunnelementet i all gjødselproduksjonen vår. Men i tillegg så er det da mange interessante nye segmenter. Shipping fuel har vi blitt snakket om, og kan du si de overtrufne egenskapene ammoniak har i forhold til energitetthet og så videre. Gjør det som et veldig aktuelt alternativ.
også i forhold til kraftproduksjon, altså rett og slett i noen land bruke ammoniakk inn i energimiksen for å produsere elektrisitet, spesielt relevant i land som Japan, som er en stor energiimportør, og også ikke har spesielt god tilgang på sol og vind. Men også Tyskland nå ser på å importere ammoniakk til bruk i kraftproduksjon, så får vi se om det gir mening når alt kommer til alt, men i alle fall det er et betydelig potensial i Asia. I tillegg så er jo selvfølgelig ren ammoniakk viktig for å dekarbonisere landbruket, altså fjerne, det er et betydelig CO2-utslipp fra landbruket i dag, og gjødselproduksjonen står for en stor del av det. Langt fra majoriteten av det utslippet, men likevel en stor del. Og også på lang sikt så har ammoniakk et potensial som en bærer av hydrogen, hvor det er hydrogen som skal brukes og ikke ammoniakk, altså en type hydrogenets LNG. Så det er mange, mange store muligheter. Og som vi har vært inne på tidligere også, vekstpotensialet her er jo enormt. Altså hvis hele verdens skipsfart skulle gå og bare bruke ammoniakk som drivstoff, så tilsvarer det rundt 500-600 millioner tonn ammoniakk. Og i dag så er det tredje til markedet som gjør omtrent en fjerdedel av, det er rundt 20 millioner tonn ammoniakk. Så det er en massiv økning, og vi tror at, som du ser her, veksten her kan bli, eller Arkwright, jeg tror at veksten her kan være betydelig opp mot 2050. Men det som egentlig er viktigst nå er vekten opp mot 2030, og det er klart at det, i denne skalaen her så synes ikke det engang, men det er klart det viktige, nå er ikke de 5 millioner tonnene, det er de første 50 000 tonnene. For det vi trenger er å kunne demonstrere at dette faktisk fungerer, og vise at å få opp de første pilotene som Narve snakket om, og virkelig demonstrere at dette lar seg gjøre. For når vi har gjort det, da vil alle disse andre her komme inn og gjøre disse investeringene. Og for å få til det, så er det selvfølgelig en del ting som må på plass. Så vi kommer litt tilbake til. Så to ord på teknologi, uten å på en måte gå dypt inn i prosesskjemisk teori her. Men det finnes selvfølgelig flere måter å produsere ren ammoniakk på. Og det var litt inne på det innledningsvis, i forhold til dette med blå ammoniakk versus grønn ammoniakk. Og vi i Yara er jo veldig, veldig overbevist om at det som betyr noe er det faktiske karbonavtrykket for den ammoniakken som er produsert. Og det kan man med hjelp av CCS og blå ammoniakk måle i nøyaktig detalj. Slik at metanutslipp er et problem, men metanutslipp kan måles. Problemet er bare at i enkelte land så har de ikke hatt fokus på metanutslipp i gassproduksjonen, og på den måten ikke vet helt hva det er. Norsk olje- og gassproduksjon for eksempel har veldig lave metanutslipp, og det er definitivt noe som kan måles. Og det betyr at blå ammoniakk, altså ammoniakk produsert med CCS, som er den midtre kolonnen her, kan man oppnå opp mot 98% CO2-reduksjon. Og det trenger vi, fordi for å kunne skalere dette markedet her raskt nok, og når jeg mener raskt nok, så snakker vi et 10-20 års perspektiv, så er det ingen vei utenom blå ammoniakk. Absolutt ingen vei. Energimengden du trenger, altså produsere 1 million tonn ammoniakk, grønn ammoniakk, er i overkant av 1 gigawatt. Og da kan du begynne å gange opp med de 500 millioner tonner jeg snakket om i sted. Det er også mange andre bransjer som trenger ren ammoniakk. I tillegg så er det mange andre bransjer som trenger ren elektrisitet, og da er matematikken veldig tydelig. Det er ingen vei utenom blå ammoniakk, og blå ammoniakk kommer til å være et svært viktig element i 20-25-30 år, om ikke i enda lengre perspektiv. Så å tenke på blå ammoniakk som et overgangsmedium, det tror vi er veldig, veldig feil. Og det innrømmer jo også EU nå at det ikke kommer til å gå, og selv Tyskland har på en måte måttet krype til korset og innrømme at de opprinnelige målsettingene man har i forhold til grønt hydrogen og grønn ammoniakk, de er ikke realistiske, rett og slett fordi at den mengden fornybar kraft finnes ikke. Og så betyr ikke det at den ikke kommer til å bli utviklet over tid, det tror vi definitivt. Men man må være realistisk her i forhold til hvor lang tid det kommer til, og hvor mange andre industrier som trenger den elektrisiteten i det grønne skiftet. Og da er blå ammoniakk et veldig godt alternativ. Så slått et slag for CCS i dag også. Men det betyr på ingen måte at vi ikke er fokusert på grønn ammoniakk. Og vi har vårt flaggskipprosjekt på grønn ammoniakk på Herøya. Dette er Fastlands-Norges største industrikompleks. 3% av fastlandseksporten til Norge kommer ut fra vår gjødselfabrikk her, og her har vi kuttet fra 2,4 millioner tonn
CO2-utslipp til 800 000 tonn, men de siste 800 000 tonnene sitter fast i ammoniakproduksjonen. Og for å få til det, og fjerne de siste 800 000 tonnene, så ønsker vi da å bytte ut den delen av fabrikken som i dag produserer hydrogen ved hjelp av gass, til elektrolyse, og på den måten produsere hydrogen og lage ammoniak basert på vannkraft, eller fornybar kraft. Og på den måten da få grønn ammoniak. Og her er vi allerede i gang. Piloten vår på 24 megawatt, den blir bygget nå. Elektrolysøren er i produksjon i Storbritannia. Og lokale entreprenører bygger nå om fabrikken vår, eller deler av fabrikken, for å da kunne produsere 20 000 tonn grønn ammoniak til neste år. Og det er det første ledd, og det andre ledd er da å bygge om hele fabrikken til å produsere grønn ammoniak. Og dette er teknologisk fullt mulig. Det vil selvfølgelig kreve teknologisk utvikling for å bringe kostnadene ned, og det vil kreve veldig mye elektrisitet. Og det er et paradoks når vi ser på Statnets områdeplaner nå kommer de om noen uker. Men det er ikke noe tvil om at Grenland i regionen som helhet, så finnes det ikke nok kraft i dag til å gjøre alle de initiativene som er der. Det er det ingen tvil om. Og det er et paradoks at i Norges største, viktigste industriområde, så har vi ikke kapasitet til å levere nok kraft, i hvert fall ikke innenfor den tidshorisonten vi og andre trenger her. Så vi ser hva utkommet blir, men det er et viktig paradoks, eller det er et paradoks, og det er et viktig element i forhold til hva staten trenger å fokusere på. Skal jeg ikke snakke for mye om hverken Viridis eller Essain, for da tar jeg det kommer vi Karl Arthur til å snakke om noen få minutter. Men vi er også veldig aktivt involvert i hele verdikjeden for å skape kan du si, alle de elementene som trengs for å gjøre ammoniakken tilgjengelig, inkludert bunkringsløsninger og inkludert pilotfartøyer for å faktisk kunne demonstrere at dette fungerer. Og den gode nyheten her, det er at når lekterne til Karl Arthur kommer på plass, og det er ikke så veldig lenge til, så er faktisk ammoniak tilgjengelig som bunkers i Norge, mer eller mindre hvor som helst hvor vi måtte ønske det. Og vi kan levere molekylene allerede i dag, slik at i forhold til tilgjengelighetsperspektiv, altså faktisk ha ammoniakken tilgjengelig for skipsarten, så er det problemet allerede løst. Vi trenger ikke hydrogenknutepunkter for å løse dette. Vi er absolutt ikke mot hydrogenknutepunkter, det heier vi veldig frem. Men løsningen for å bunkre fartøy med ammoniak, den har vi allerede, og vi jobber da selvfølgelig med DNV, opp mot DSB og alle mulige andre relevante etater, for å selvfølgelig også ta sikkerhetsaspektene rundt dette på plass. Så helt til slutt, hva er det norske politikere kan gjøre? Den gode nyheten her er at Norge har hele verdikjeden for ren ammoniak innenfor landets grenser. Vi har kraft, vi har olje og gass, vi har CCS-muligheter, vi har produksjon, vi har ikke minst en stor skipsfartsindustri, både i forhold til å bygge fartøy, drifte fartøy, og vi har en stor offshore-næring, en stor fiskebruknæring, som kan bruke denne ammoniakken. Og det betyr at Norge har muligheten til å legge rammevilkårene på plass, til å få på plass en hel verdikjede for nullutslippsdrivstoff i Norge. På den måten både demonstrere for verden at det går, men også da klare å få frem teknologi og norske selskaper innenfor alle disse områdene langs verdikjeden. Så det er en unik mulighet dersom vi griper den. Men for å gjøre det, så trenger vi det som jeg hadde vært inne på her tidligere. Det er, du må ha en CO2-avgift. Det må koste mer å bruke fossile alternativer enn det rene alternativet. Og det må tilgjengelig infrastruktur i forhold til kraft, kraftlinjer og alle de andre tingene som trengs for å få dette til. Og da har vi muligheten i Norge til å gjøre dette til en kjempeindustri. Takk for meg. Tusen takk. Bare ett spørsmål jeg tenkte på. Altså nå er jeg i en situasjon med det liksom galopperende energipriser. Og for dere som har allerede en stor ammoniakproduksjon med gass som viktig innsatsfaktor, hvordan ser regnestykken ut når du tenker på en måte å bruke gass versus fornybar energi i fremtidig ammoniakproduksjon? Altså, jeg tror det er nok, altså i forhold til en fremtidig situasjon, så er det fortsatt sånn at uten, kan du si, CO2-avgifter eller uten andre insentiver, så vil det fortsatt være mye billigere å produsere ammoniak med gass. Det er det ingen tvil om. Det er det faktisk
i Norge akkurat, ville vært akkurat nå også hvis det hadde tatt dagens, selv med dagens priser i Porsgrunn på gass og dagens elektrisitetspriser, så hadde ikke, så hadde det grå alternativet vært best, hvis du ser bort fra altså CO2-avgifter og alt mulig sånn. Og hvordan det blir i fremtiden, altså det vil selvfølgelig helt avhengig av hvordan tilgjengeligheten på fornybar kraft, og dermed også prisen på fornybar kraft, utvikler seg. Men jeg tror vi må ikke se bort fra det at i forhold til tilgjengelighet på energi fra fornybarsiden versus olje- og gass-siden, så er det fortsatt, i hvert fall i forhold til den skalaproduksjonen vi snakker om, mye mer energi tilgjengelig på fossilsiden. Slik at det må helt klart insentiver til fra myndighetene for å gjøre ren produksjon mer attraktivt enn en grå produksjon. Tusen takk, Magnus Ankerstrand fra Yara. Vi skal videre, og det som er, det du merker i disse presentasjonene, da, det er at det er veldig mange oppspill til neste talere i de ulike, og det er fordi at vi her blir kjent med veldig mange aktører i verdikjeden for ammoniakk. Og det neste som skal på scenen, det er deg, Carl Arthur Brein. Du kan komme opp her. Og det er jo mange titler i dag. Du er kommersiell direktør i Amon Maritime, men ikke bare det. Du har også det kommersielle ansvaret i Viridis Bulk Carriers og Assane Fuel Solutions. Og alle disse tre selskapene hører jo til denne verdikjeden. Og du skal da gå litt inn på litt et tema som har vært sånn helt kort berørt, men det er jo også liksom, hvordan kan man samarbeide med vareeiere for å realisere grønn ammoniakkprosjekt. Så det ser vi frem til. Og så vil jeg bare si at til dere som følger med digitalt, så er det mulighet til å stille spørsmål inne på Byggmarker. Og da vil innlederne ta en tur innom en datamaskin vi har her i salen, og kunne besvare noen av de spørsmålene som dere måtte ha, som ikke er besvart i foredragene. Så, vær så god. Takk skal du ha. Som sagt, jeg er kommersiell sjef i Amon Maritime. Amon Maritime er et prosjektutviklingsselskap som kun ser på én ting. Det er kommersialisering av ammoniakk som drivstoff. Vi har to selskaper vi har startet med noen andre tette samarbeidspartnere. En er Viridis Bulk Carriers, det andre er Assane Fuel Solutions. Begge skal se på akkurat samme, men fra to helt forskjellige vinkler. Det ene skal forbruke ammoniakk som drivstoff for å dekarbonisere shorts i bulktrafikken i Nord-Europa. Og det andre, som Magnus var inne på, skal levere noe som er ekstremt kritisk for at dette her overhovedet skal skje. Det er at vi må ha infrastruktur for å få dette drivstoffet ombord i båter. Tenkte jeg bare skulle begynne med den. Vi har snakket mye om reder, og er det ikke bare å investere, og er det bare ikke å komme i gang? Jo, men det er fryktelig mye man skal vurdere. Hvordan skal en reder forholde seg til liksom det grønnskiftet i samfunnet og det som skjer? Alt dette her må en reder ta i betraktning. Det er teknologi, det er fueltyper, det er ETS, det er politisk press, det er policies, det er IMO, Sea Cargo Charter, taksonomien, alt dette greia her. Men det må man. For du er nødt til som reder i dag å se hva kan jeg gjøre, fordi jeg har et mål om at jeg må dekarbonisere min assetbase. Jeg må møte dagens og fremtidens internasjonale og nasjonale policies. Og så tror jeg en annen ting. Du er nødt til å begynne å kunne levere lavutslipp fraktetjenester til kundene dine. Hvis du ikke legger til rette for det, så tror jeg du setter faktisk rederiet ditt på spill på en lengre sikt. Dette her leder inn i det som vi kaller det tredje paradigmeskiftet. Vi har hatt det før. Vi gikk fra seil til kull, og kull til diesel. Nå skal vi fra diesel over noe som er langsiktig fornybart, eller klimavennlig. Og det som er det paradoksale, er jo det at vi skal jo tilbake der vi begynte. Vi skal tilbake til nullutslipp, men denne gangen ikke med seil. Skal jeg si litt for hvorfor vi som redere, for det er det mitt selskap er, vi skal være redere som skal ta i bruk et nytt drivstoff. Hvorfor mener vi at ammoniakk er beste løsningen? Det er karbonfritt, ikke karbonnøytralt. Produserer man det, som Magnus sa, med fornybar kraft, så er det et helt grønt drivstoff. Det er mye mer energirikt enn hydrogen. Det har ekstremt mye å si i shipping, for vi har en av våre hovedteser er, skal det grønne skiftet skje i shipping, så må morgendagens skip
må være minst like god som dagens. Jeg kan ikke komme til en kunde og si, her er en grønn bort, den blir dyr, og den kommer til å gå veldig kort. Så han må gjøre om sitt innkjøpsmønster, og hvordan han selger sine varer. Da kommer dette skiftet til å skje veldig, veldig tregt. Det er lettere å produsere, distribuere og lagre enn hydrogen. Det er allerede en etablert industri. Du har infrastruktur i 130 havner, som Magnus sa. Det fraktes 18-20 millioner tonn på båter i dag, og det er tilgjengelig i hele verden. Ikke i den fargen vi vil, men som Magnus sa, det kommer til å komme. I teorien så er dette her et fuel som du kan i teorien ha ubegrenset av. Som Magnus sa, det avhenger av at vi får en del mer kraftproduksjon, men det er en teoretisk i teorien så kan du ha abundant mengde med ammoniak. Det er et veldig versatile produkt. Det er et av verdens mest produserte kjemikalier. Det produseres 180-200 millioner tonn i dag. Nameplate kapasitet på eksisterende fabrikker er ca. 250. Som Magnus sa, man ser nå blant annet i Japan og Korea, Tyskland hadde jeg ikke hørt om, se på å produsere kraft fra ammoniak. Og grunnen til det er at selv om vi skal bort fra å bruke olje, gass og kull, så vil ikke verden slutte å trade energi. Ammoniak er en fantastisk hydrogenbærer som du kan frakte rundt i enormt store volymer rundt omkring i verden. Så Viridis Bulk Carriers. Vi mener at vi har funnet et veldig optimalt joint venture-struktur. Vi er tre eier av selskapet. Navigare Logistics, som er et eksisterende fullintegrert rederi i dag, med 15 båter i vannet, fraktet ca. 2 millioner tonn med på 3-5000 dødvektonn båter. Du har også Yamon, som er en prosjektmanager, men også en teknisk lead med tung kompetanse på motorteknologi, og det nye grønne skiftet innenfor maritim propulsjon. Og så har du Mosvolds rederi, som er eid av Glastad-gruppen, et stort privateid investeringsselskap, som har historie shipping tilbake til 1820-tallet. Vi har utviklet dette her i tett samarbeid med mange viktige partnere siden 2020. Dette selskapet vil utvikle, bygge, eie, drive båter, som da vil ha nullkarbons fuel, uten at vi går på kompromiss med operasjonelle kapasiteter, sånn som seilingsdistanse. Vi etablerte det som heter Flexbulk Ammoniak Power, eller NH3 Power. Der har vi med oss Kongsberg, vi har med oss Sintef, og så har vi med oss det som kanskje er det viktigste, det er 7 vareeiere. Dette er store industrielle selskaper som frakter varer til og fra Norge og langs med den norske kysten, som ser behov for å begynne å dekarbonisere deler av deres frakt. Hvis vi av en eller annen grunn skulle tatt alt deres volym, så hadde vi trengt over 100 båter. Men det er ikke det vi skal gjøre i begynnelsen. Da. Vi skal ta et lite volym, så de kommer i gang og ser hvor er det mest hensiktsmessig å begynne, hvilke ruter er det som passer sammen, så vi må sitte sammen et veldig effektivt fraktenettverk mellom disse 7. Vi kaller det Next Generation Short Sea Bulk Carrier. Det er optimalisert for det de skal drive med. Slanke linjer som er veldig effektivt. Vi kommer til å ha et exhaust treatment system, for vi kan ikke erstatte CO2 med noen andre klimagasser. Det er helt utelukket. Vi har et fuel gas system som handler ammoniakken fra den kommer over ripa til den skal inn i en motor eller fuel cell. Vi har ammoniak power generatoren. Vi har det elektriske system ombord. Det er noe som kommer til å være ganske annerledes når vi kommer fremover, er at stort sett alle båter kommer til å ha en mer elektrisk filosofi ombord, så blant annet at vi skal ha ganske store batteripakker mest sannsynlig, så vi kan seile inn og ut av havner på batteri, vi kan ligge på shore power, og vi kommer også til å ha da elektrisk cargo gear. Det som er veldig viktig, tror jeg, som en del undervurderer i når vi skal se på det grønne skiftet, det er hvor langt skal disse båtene seile. Båten dere ser her, den skal gå ca. 3000 nautiske mil. Det er det samme som båtene gjør i dag. Av denne typen, litt sør og litt mindre, så finnes det over 3000 båter som har en gjennomsnittsalder på 28. Der har det et enormt behov for å bytte ut den flåten. Det skroget vi lager kan vi også bruke til en del andre ting.
Vi kan ha den som en selvlosser eller ikke. Vi kan bygge den om til en fôrbåt. Vi kan ha prosjektlaster, sånn som når vi kommer i gang med diverse vindutbygging i Norge. Så kan vi frakte en del av de tingene som skal inn i den utbyggingen. Enten det skal være blader eller transition pieces eller andre ting. Hver sånn båt kutter ca. 6000 tonn. Så det som Magnus snakker om at han skal ha grønn produksjon på Herøya og kutte de 800.000, du kan tenke på at det han produserer der skal kutte enda mer. For hvis jeg bruker det han har produsert grønt på Herøya og bor på mine båter, så får du enda et kutt av det produktet du, Magnus, produserer på Herøya. Det er også veldig viktig å tenke på. Vi fikk pilot E-støtte i desember 2021. Det er også en ting som blir lagt veldig merke til i utlandet. Alt det vi gjør i Norge blir veldig godt lagt merke til. Skal vi se, ta en tilbake, for vi skal bare snakke om. Viridis er også med i det som heter Ammonia Fuel Bunkering Network, som Magnus beskrev, som er ekstremt viktig. Vi så en risiko ved at vi kan komme med en båt som skal gå på ammoniak og sitte og håpe at noen gjør noe med infrastruktur. Eller skulle vi ta skjeen i egne hender og så se hvordan kan vi utvikle disse tingene, for de må komme parallelt. Så går vi over til SN Fuel Solutions. Det er et samarbeid, eller et felleseid selskap mellom oss og E-Connect Energy. Disse vil utvikle teknologi, selge turnkey, kosteffektive, skalerbare bunkringsløsninger, som Magnus beskrev i sted. I det prosjektet så har vi dekket hele verden i næringskjeden. Fra produksjon til transport til havnene og ut, helt ut til end users. Dette er en berømt chicken and egg type dilemma. Vi fikk fra Grønn Plattform en støtte i fjor for den tekniske utviklingen, for det er en del ny teknologi som skal på plass. Vi har allerede sendt inn våre første patentsøknader, samt at vi har fått investeringsstøtte for den første pilotenheten. Så gjennom det tette samarbeidet på Yara, så kom Yara og sa at vi tror på dette. Vi forhåndsbestiller 15 for å kunne bygge opp et nettverk i Skandinavia. Det som er beautyen, for å si det sånn, med ammoniak, er at vi trenger veldig lite infrastruktur fra dag 1. Våre båter på det store kartet så kan gjøre en full rundreise uten å måtte bunkre. Så lenge vi har et par bunkringsstasjoner strategisk plassert, som vi selvfølgelig jobber i Viridis for å se hvor er det disse båtene skal trade, og plassere de strategisk, så trenger vi ikke mer enn et par bunkringsstasjoner for å kunne trade de i hele Nord-Europa. Vi fikk DNV-godkjenning forrige uke på denne terminalen. Veldig viktig punkt, for vi tror det er veldig hensiktsmessig at vi har med oss en third party som verifiserer det vi gjør. Nå setter vi i gang med DSB for å gjøre en godkjennelsesprosess på to havner, og så har vi en 10-15 andre havner som vi jobber på. Det jeg bare skal si veldig kort, var inne på det. Politikere og befraktere sitter på gasspedalen. Vi som redere er klare, men vi må vite at vi har befraktere som er villige til å betale. Det har vi i Viridis. Vi må ha forutsigbar politikk, og politikere må ikke flytte goalposten. Vi må balansere, som vi snakket om i sted, gulrot og pisk. Myndighetene må legge til rette for grønne investeringer i skip, infrastruktur og produksjon. Der har man fantastisk mye bra verktøy i Norge. Enova, Innovasjon Norge og det like. Vi har vært inne på det med CO2-prising. Det er en fantastisk måte å bridge the gap for å få dette her mye fortere i gang. Og så kan man se på, jeg var på havnekonferansen i går, og det havnene kan gjøre er også å tiltrekke seg mer i business ved å differensiere for eksempel på havnekostnader. Så det var fryktelig kort om et stort tema. tusen takk. Du nevnte jo litt selv, men er det riktig forstått at politikken, som når det kommer til demonstrasjon og utvikling, den er på plass? Men når du ser neste steg, skalering, utrulling, det er der det mangler. Ja, du kan si det som vi ville helst begynt å bygge disse båtene i dag, det vi venter på er motorteknologien. For de er ikke i en posisjon til å selge oss i dag. Hadde de vært i en posisjon til å kunne solgt oss i dag, så hadde vi allerede gått i verft og bestilt. De vil ha dette på plass i løpet av et år, halvannet,
så har de fått testet og proven deres teknologi, som gjør at vi kan ha båt på vannet fra 2025. Og så bare helt kort, bare for å få det riktig. Fordre grønn ammoniak at man har nybygg, eller er det også snakk om ombygg i noen tilfeller? Som vi har sagt om, ammoniak tar litt i overkant av 3 ganger mer volym enn en diesel. Så du kan si, er det mulig? Ja. Men en, er det en hensiktsmessig bruk av kapital? Og nummer to, får du en kommersielt god båt etter at du har bygget den? Ellers kan du dra ned på volymet, men da må du ha befraktere som er villige til å akseptere båter som går kortere. Jeg tror vi vil se en del ombygginger. Jeg tror vi vil se veldig suksessfulle ombygginger, men jeg tror vi også vil se ombygginger som ikke går som planlagt. Tusen takk, Karl Arthur Rein. Da er det på tide å ønske opp Vidar Lundberg på scenen. Vær så god. Takk. Du kom fra Grieg Maritime Group, der er du utviklingsleder. Dere har jo blitt nevnt her vist på et kart. Og du skal snakke om dette prosjektet som dere samarbeider med Wärtsilä om. Dette skipet da, som spesialbygd skip som skal da frakte, både gå på grønn ammoniak og skal frakte grønn ammoniak fra Finnmark og ut til verden. Så vi gleder oss til å høre om MS Green Ammonia. Altså. Takk. Takk for invitasjonen til å komme hit i dag, og takk for introduksjonen. Veldig hyggelig. I Grieg Maritime Group så har vi gjennom Grieg Edge etablert en satsning på ny energi og infrastruktur. Og det har vi jobbet med over flere år. Og her tar vi en aktiv rolle i å utvikle prosjekter sammen med partnere. Så det er sammen med tunge industrielle partnere vi jobber her, og vi tror nettopp partnerskap er essensielt i forhold til å utvikle prosjekter i et fortsatt relativt umodent marked. Vi tror hydrogen i komprimert form og hydrogen i ammoniakform er to energibærere som har et betydelig potensiale i å erstatte fossile drivstoff. Samtidig så tror vi potensialet i Norge og i norsk sammenheng for verdiskapning er veldig stort. Her er vi i en unik posisjon til å utvikle grønn energi til maritim sektor. Vi hører flere kommentere at det grønne skiftet i maritim sektor går tregt, og det er vi helt enige i. Derfor så har vi tatt en aktiv posisjon nettopp for å akselerere det skiftet. Og det er helt i tråd med vår ambisjon i Grieg om å ta en ledende rolle i det grønne skiftet i maritim sektor. Våre satsninger har fokusert på hydrogen og ammoniak. Men særlig på ammoniak så har vi tatt en tidlig posisjon, og det er en sentral del av vår fokus og vår ressursbruk. Og MS Green Ammonia-prosjektet vårt er vårt første prosjekt innen ammoniak, som har fått betydelig interesse og oppmerksomhet i Norge og internasjonalt. Og vi tror at vi trenger den type frontrunner-prosjekter for å drive frem et marked. Og vi ser jo samtidig at det er verdiøkende for oss å ha konkrete prosjekter i den omstillingen vi skal inn i. Og det er samtidig en døråpner til nye partnerskap, og nye satsninger har kommet i kjølvannet av dette. Bakgrunnsbildet her, det er at det ble nevnt 2019 her tidligere, og vi begynte å jobbe med dette i 2019 gjennom SEEDS. SEEDS er en allianse mellom Aker, Wärtsilä, DFDS, Equinor og Grieg, hvor vi har sett på etablering av en grønn verdikjede, og hvilke drivstoff som vil ha en sentral rolle for skift i maritim sektor. Og vi definerte tidlig i 2019 at ammoniak hadde et betydelig potensiale, og utviklet prosjektet gjennom SEEDS, gjennom 2019 og 2020, og definerte da en helgrønn verdikjede som vi ønsket å realisere i Berlevåg. Vår rolle i Grieg har vært distribusjonen. Så fra ammoniakproduksjonen og ut til markedet, så har vår rolle vært å distribuere dette med skip som da skal gå på grønn ammoniak og distribuere grønn ammoniak. Og det er da med tanke på skip til skip bunkering, bunkering til terminaler som kan brukes av ulike segmenter, eller til industrielle behov, off-grid behov, og så videre.
Dette fikk vi pilot e-støtte til i 2020. Og den pilot e-støtten fra Innovasjon Norge og Forskningsrådet har gjort at vi har kunnet dedikere ressurser til konseptutvikling, både teknisk og kommersielt, og det har vært viktig for oss. Så virkemiddelapparatet har absolutt hatt en positiv rolle i å drive frem utviklingen. Vi har fokusert da på teknisk konseptutvikling, fartøysutvikling, og i det kommersielle å utvikle markedet. Vår rolle her er jo å tilgjengeliggjøre ammoniakken gjennom distribusjonspartnere. Vi opplever egentlig, når det gjelder det tekniske, god fremdrift. Fartøyskonseptet er utviklet. Vi fikk AIP, altså en DNV-godkjennelse, Approval in Principle, i april i år. Vi har et veldig godt samarbeid med Wärtsilä på fremdriftssystemet. Og ny motor vil være kommersielt utviklet i løpet av neste år eller året etter. Det er tilstrekkelig for vår tidslinje. Så det er det å utvikle markedet som er det som tar tid i å realisere et sånt prosjekt som dette. Vi kunne egentlig gått i gang med en verftsprosess og bestilt dette fartøyet om noen få måneder. Når det gjelder markedsmessig, så har vi utviklet dette med basis i intensjonsavtaler, da med rederier, altså forbrukere i maritim sektor. Og vi har kartlagt hvordan vi kan operere et skip i ulike havner med basis i eksisterende infrastruktur, havner og terminaler som finnes i dag. Og her har vi etablert da strategiske partnerskap med blant annet Exxon for å bruke de terminalanleggene som finnes allerede. Og det tror vi er nøkkelen i forhold til å gjøre dette tilgjengelig i storskala. Vi har etablert et selskap og er faktisk i gang i en ansettelsesprosess på en kommersiell direktør til å lede satsningen videre fra vår side. I tillegg så har vi etablert en one-stop-shop i et joint venture med våre industrielle partnere Aker og Varanger Kraft i forhold til det første prosjektet i Berlevåg i nord. Dette konseptet her tenker vi å utvikle en serie skip som vil kunne betjene flere lokasjoner langs kysten. Ikke bare i nord, men i Norge og i Nord-Europa. Og det kan da være skip av ulik størrelse, men basert på dette designet. Vi ser jo også at selv om vi utvikler et relativt umodent marked her, så ser vi jo at det er et marked som er i aktiv utvikling, og vi opplever interesse fra internasjonale aktører nylig, som vi ikke har vært i kontakt med tidligere. Så her skjer det veldig mye, og vi har god tro på at volumetterspørselen vil komme, det bare tar tid. Den tidslinjen vi opererer etter i forhold til MS Green Ammonia-prosjektet, det er å kunne få et skip på vannet i 2026. Vi ser jo at vi er nødt til å harmonisere tidslinjene her med de prosjektene som kommer på landsiden, og vi ser at det tar tid å få produksjonsanleggene i drift. Og når vi ser frem mot 2025-2026, så er det fortsatt relativt få prosjekter, både på skipssiden og på produksjonssiden. Hvis vi skyver tidslinjen noe til 2026-2027, så begynner vi å se et betydelig antall skip komme, og vi har tro på at det kommer flere produksjonslokasjoner, som gjør at vi kan sette dette her i et system med distribusjon langs kysten mellom flere produksjonssteder. Og det med leveransesikkerhet er jo helt essensielt for de som skal ta i bruk grønn ammoniak som en ny energikilde i shipping. Og da må vi ikke kun basere oss på én lokasjon eller én aktør, da må vi ha en etablert infrastruktur. Litt om utfordringer. Det vi ser fra prosjekter vi selv er involvert i, og andre prosjekter, det er jo at på produksjonssiden, på landsiden, så tar det veldig lang tid, det er lange prosesser, for å igangsette et produksjonsanlegg for grønn ammoniak. Det er krevende prosesser man skal gjennom med utredning og konsesjon for helt tatt å få kraft. Det er lange bestillingstider, og det tar tid å bygge anlegg. Så tilbudssiden tar det tid å utvikle. I tillegg så er jo prosjektene ekstremt kapitalintensive. Det gjelder jo for de som skal bygge produksjonsanlegg, men det gjelder jo samtidig for de som skal bygge skip. Og skipene har en betydelig merkostnad.
Så på etterspørselssiden også så er det mye usikkerhet. Det er krevende å investere i det bildet vi står i nå. Mange, som jeg nevnte, stiller spørsmål ved leveransesikkerheten. Og folk er ikke så opptatt av eksakt hvor ammoniakken produseres, men hvor får jeg den? Kan jeg få den der jeg opererer? Hva koster den? Og ikke minst dette med sikkerhet ombord. Er teknologien moden? Og så videre. Så markedet er noe preget av usikkerhet. Vi tror jo at hvordan skal vi få enda mer fart på markedet? Jo, da må vi se noen spesifikke løsninger. Vi må sikre at reguleringsprosessene er effektive, at konsesjonsprosessene går raskere, slik at vi får produksjonen, altså tilbudssiden, opp tidligere. Vi ser jo noen prosjekter som ble lansert tidlig i fjor, som kanskje vil være operative i 2027, kanskje 2030. Det betyr at man har brukt egentlig hele 20-tallet, et tiår, på å utvikle produksjon. Det går for sakte, mener vi, og da må vi insentivere til at det går raskere. Ellers så vil vi jo miste den unike konkurransefordelen vi har i Norge mot andre land som bruker kortere tid. Så tilbudssiden må opp. Vi må også samtidig sørge for at vi ivaretar investeringsstøtte og ordningene fra virkemiddelapparatet, slik at rederier faktisk kan forsvare den merkostnaden det er og fortsatt vil være, og velge grønn teknologi. Og der tror vi at de ordningene til Enova er for puslete. Det er for små beløp. Hvis du skal ha omstilling i maritim sektor, så er det betydelig beløp det er snakk om. Og da må virkemiddelapparatet få mer midler. Og som mange har nevnt, vi har også vært en stor tilhenger av CO2-avgifter. Det har vært lenge, og det mener vi må innføres raskere i EU og i Norge for alle rederier. I tillegg så er det klart at differansekontrakter for produsenter, slik at man kan forsvare business cases som ble nevnt her tidligere, det er også essensielt. I all den usikkerheten med de enorme investeringene, så trenger vi differansekontrakter, helt klart, mener vi. Så da tror jeg har brukt tiden min, og så var det budskapet fra vår side. Tusen takk. CO2-pris, vi skal utfordre politikerne litt etterpå på det, men det er jo gitt signal om at CO2-prisen skal skrus opp til 2000 kroner tonn rundt 2030. Når du sier at det må økes, du sier du må raskere. Kan du utdype det litt? Ja, nei, vi tror jo 2000 som er etablert politikk i Norge, det er en målsetning. Ja. Vi tror det er riktig, men det må innføres. Og det er klart at 2030 er fortsatt lenge til, og da blir veldig mange sittende på gjerdet og vente. Så vi ser jo nå i ETS, altså det europeiske systemet, trading-systemet i EU, hvor man skal innføre CO2-avgifter også for shipping, så er det jo vedtatt, men ikke ratifisert enda. Og prisen er jo, den handles jo, og ligger i dag vesentlig under det, men den begynner å bli betydelig. Vi tror den må videre opp, og vi tror at det regelverket må implementeres, slik at det ikke er usikkerhet om hva som kommer. Vi opplever nå at veldig mange rederier har en sånn sitte og se og vente holdning, fordi man ikke har fått et regelverk implementert. Man vet ikke eksakt hvordan det vil spille seg ut. Så her må EU og Norge gå foran og sørge for at det er transparens og at det er tydelighet rundt det. Og så når jeg hører egentlig din presentasjon og veldig mange andre presentasjoner, så blir det veldig tydelig for at her er det høne-egg-problematikk. Og vi snakket jo i begynnelsen om at shipping er jo på en måte en sånn hard to abate, men kanskje så ligger det ikke så mye at det krevende er teknologi, nei, men at det er veldig mye, det er et puslespill og veldig mange brikker som må på plass samtidig. Og mangler det en slags sånn overordnet koordinasjon? Eller fungerer på en måte det samarbeidet som er mellom dere næringsaktører, fungerer det godt nok og det putler og går? Eller trengs det en overbygning når vi skal bygge på en måte en helt ny verdikjede og ny infrastruktur? Ja, nei, det er et godt spørsmål. Altså, jeg tror vi har sagt det som du oppsummerte nå lenge, at teknologien er egentlig ikke barrieren her. Det er rammeverket rundt. Og da må vi få ordningene på plass, og det er jo krevende. Og det er fortsatt litt sånn nybrottsarbeid. Og for 3 år siden så hadde folk gjerne ikke hørt om grønn ammoniakk. Nå har vi det som tema og løsningen for maritim sektor, så det har skjedd mye på kort tid. Men vi er jo utålmodige og ønsker at det skal skje mye nå de neste årene, så ikke vi bare får en sitte- og venteholdning. Og det er klart at da må vi ha enda mer trykk fra politikerne og næringen, og konkrete løsninger. Nå har det kommet noen forslag til differansekontrakter, ganske få som har lest opp på de så langt.
Så da gjenstår det mye arbeid over det neste året. Vidar Lundberg, tusen takk skal du ha, og lykke til med arbeidet. Vi løper videre. Opp på scenen skal vi nå få Ove Tidemann Rylandsholm. Kom opp her du, Ove. Og det henger jo sammen med det vi har snakket om i forrige innlegg. Altså nå skal vi snakke om produksjon. Og du er leder av marine operasjoner i selskapet H2 Carrier. Og det du skal snakke om, det er da hvordan dere ser for dere å produsere grønt hydrogen og grønn ammoniakk i Finnmark. Hjelp av flytende installasjoner som er kjent fra petroleumsnæringen. Hva kan det være? Vi gleder oss. Tusen takk. Takk for invitasjonen. Vi i H2 Carrier prøver å dra i gang storskaleproduksjon av grønt hydrogen ammoniakk. Hydrogenet kan lage små volum rundt forbi på kysten. Skal du lage ammoniakk, så må du ha større anlegg. Det er en litt annen teknologi. Jeg skal prøve å gi et innblikk i våre utfordringer med å komme i gang med en slik produksjon. Jeg skal først snakke om konseptet vårt, og så skal jeg snakke om et prosjekt i Finnmark, og litt om muligheter og utfordringer av flaskehalser. Det vi ser her, det er en liten illustrasjon av enheten vår plassert i et nordnorsk landskap. For de som kjenner igjen fjellet, så må vi si at dette er bare en illustrasjon, det er ikke et spesifikt prosjekt. Disclaimer. Teknologien her, den stammer fra flyteproduksjon, FPSO. Det ble vanlig for mange tiår siden. I starten så ble det satt på prosessmoduler på gange tankskip. Dette har gjort mye selv. Og det ble satt i områder der det var liten infrastruktur, som type Vest-Afrika. Siden det så har det blitt standardløsning for oljeproduksjon i Nordsjøen. Der det nå kommer nybygde spesialskip med sånne prosessanlegg på dekk. Og et eksempel er jo Johan Castberg, som snart er ferdigstilt. Så tar vi denne teknologien fra FPSO og blander med litt kunnskap fra fornybar kraft og elektrolyse. Og så, vips, har vi en grønn enhet som lager grønn ammoniakk og hydrogen. Vi startet opp dette her i 2019 og har gjort noen større designstudier. Med kjente selskap som kan den slags. Og vi fikk også, noe som de andre som har vært før på scenen i dag, fått vår AIP, godkjenning av DNV, i juli i år. Så det er et godt steg for veien. Så dette her er enten en eksisterende gasstanker, som vi setter på moduler på dekk, eller det kan være et nybygg, hvis det viser seg vel mer hensiktsmessig. Fartøy er det, vi begynner inn i en fjord. Vi vil ha lite bevegelser. Vi vil ligge på et ganske stabilt sted, så vi begynner inn i en fjord. Vi lager oss en kai. Og så får vi da strøm ut fra fornybar kraft. Vi antar at det vil bli vindkraft på land, som er billigst, ut og levere strøm ombord. Der går strømmen først inn i en kraftmodul, kraft- og kontrollmodul. Så har vi den store elektrolysemodulen, som lager hydrogen. Og så har vi en nitrogenmodul som lager nitrogen fra luften. Og så har vi en modul som lager ammoniakk. Så går ferdig produkt ned på tankene ned i skipet her. Den enheten vi har sett mest på, det er en størrelse på ca. 200 megawatt, som man kan gi en produksjon på opp mot 150 000 tonn i året. Men vi ser på opp til 1000 megawatt. Enheter. Da vil de bli på størrelse med dagens største råoljetankere ved LCC-skip. Vi kan også være bunkerstasjon. Vi kan ta inn fartøy på siden av fartøy her. Det kan enten være store tankskip som Grieg, eller mindre fartøy som skal rett inn og ha sin egen bunkers. Hvorfor bygger vi dette på et skip og ikke på land, spør mange seg. Og det er et godt spørsmål. Vi mener det er kostnadseffektivt å bygge på et stort verft der du har alt tilgjengelig av utstyr og sånt, i stedet for å bygge det på et for eksempel lite sted i Finnmark der det er lite infrastruktur og logistikk.
Og så ser vi på så mye mer miljøvennlig. Dagens landanlegg krever fra 35 fotballbaner oppover til over 100 fotballbaner. Det er store naturinngrep. Det slipper vi. Det er også en mobilitet i tilfelle det blir en endring i rammebetingelser. Skulle kraftsituasjonen bli helt forandret, så kan en flytte til et annet sted der det er behov for anlegget. Det er også en kortere byggetid på grunn av at det er en sentralisert byggeprosess. Vi antar også at det er en kortere godkjenningsprosess i og med at vi ligger i sjøen og ikke skal gjøre store inngrep på land. Så ser vi også for oss at det er mindre belastning lokalt i byggeperioden. Mange vindparker ligger på ganske, ikke øde steder, men det er ikke så mye folk som bor der alltid. Og det å dra en 1000 mann på brakke i 2 år, det er ikke nødvendigvis en suksess for hverken lokalsamfunnet eller de som skal bo der og jobbe. Vi snakket om det tidligere, at det er en massiv satsing på grønn ammoniakk. Og det er mange land som har lansert store støttepakker for grønn ammoniakk. Så ser vi også det at Yara gjør store bestillinger i Oman. Og Tyskland gjør store avtaler med Kanada om å få en stor volum med grønn ammoniakk. Vi også opplever stor interesse fra kontinentet. Vi har svært liten interesse fra norske interessenter så langt. Og de skal bruke det til lagring av energi og produksjon av kraft, såkalt co-firing. Så det skal da gå til å fortrenge kull i kullkraftverk. Pluss at en del stålverk som skal gå over til grønn ammoniakk og hydrogen for å lage stål. Så det som skjer, det er jo at de store europeiske kjøperne våre gjør at vi kan få i gang prosjektet uten å ha mye norsk hjelp. Vi kan dra i gang med hjelp av europeisk kapital og interesse. Vi får i gang prosjektet, men kan da supplere lokalt til lokale behov på hydrogen og ammoniakk, som en liten sidestrøm. Så skal vi til Lebesby. Vi har fått en samarbeidsavtale med Lebesby. Vi har ordføreren her fremme på første benk. For de som ikke er stive i geografien, så må vi opp til her i Finnmark. Ser vi Finnmark på kartet her, så har vi Lebesby her. Synes som en liten kommune. Lebesby kommune er 7 ganger større enn Oslo areal. Og slår det sammen med Gamvik, som er nabokommune på Nordkinnhalvøya her, så er det like stort som gamle Akershus fylke. Så det er store arealet vi snakker om. Det bor også kun 1250 innbyggere i Lebesby. 1250. Det er som et borettslag i Oslo. Hvorfor Lebesby? Vi har sett at det er en voldsom stor lokal støtte og interesse for vårt prosjekt. Det vil være et passet prosjekt, kanskje. Det er lokal verdiskapning og 50 attraktive arbeidsplasser. Det er et langsiktig prosjekt, skal gå over typisk 30 år. Også er det gode vindressurser i Lebesby. Jeg vil nesten påstå at det er offshore vind på land i Lebesby. Vi slipper alltid rote med å bygge flytende vind på kort sikt. I Lebesby er det veldig god vind. De produserer over 50% installert effekt, og det er veldig sjeldent. Så har kommunen lang erfaring med vindkraft. De har hatt en vindpark midt i sentrum nesten siden 2006, så de er godt kjent med vindkraft er for noe. Og de vil gå videre, de vil ha mer. Det synes jeg er veldig bra. Det er også et passe stort prosjekt for kommunen, 1250 innbyggere. Det er kanskje best med lange 50 jobben enn med de 2000 eller 1000 mann i en anleggsfase. Når du skal bygge et stort anlegg, må du uansett ta en kai og en kraftlinje for å få til et større hydrogen ammoniakkanlegg. Så litt til problemstillingene. Du nevnte i stad om hvordan komme i gang med vindkraft på land. I dag tar det typisk 5 år med utredninger før du kan begynne å prosjektere parken, og det er tilsvarende for kraftlinjer. Det er viktig med demokratiske prosesser, men må det ta så lang tid som 5 år? Det må vi stille oss det spørsmålet. Vi tenker kanskje sånn som Dubai som bruker 3 måneder på å gjøre det, men kanskje noe midt imellom. Fra 2025 til 2026 er det forventet at det blir en knapphet på vindturbiner. Og kommer vi i den køen, så går det enda saktere.
Og her har jeg tatt et eksempel på en tidsplan for en vindpark. Og du ser det en ganske lang sekvens her med ting som skal skje før du kan begynne å prosjektere parken og bygge den. Så ser vi for oss at hvis vi kan få en litt kjappere gjennomgang på behandling. For Lebesbyen er det også en del vindparkplaner som er ganske langt, så vi kan kanskje plukkes ned og få satt i gang på ganske kort varsel. Så kanskje 2 år er realistisk der. Så trengs det 3 år på utbygging. Det er sikkert samme som vi trenger for å bygge skipet. Og da kan vi komme i gang kanskje 5 år før en vanlig prosess med lang behandlingstid. Og for å også få en kabel på plass. Vi trenger i prinsipp ikke en kabel for å komme i gang. Vi trenger kun en vindpark for å komme i gang. Vi kan tilpasse oss produksjonen til den fluktuerende vinden som kommer inn. Så litt er det skryt eller oppsummering. Vi gjør at noe kommer i gang med økt fordyrproduksjon uten å vente på utbygging av nett. Og det er litt vesentlig. Nett er ganske sakte og dyrt å få i gang. Vi trenger ikke nett for å komme i gang. Nettet kan komme når det kommer. Miljøinngrepene er vesentlig redusert i forhold til landbaserte anlegg. Og der det er god vind, type på land i Lebesby, så kan vi gi et meningsfylt bidrag til dekarbonisering av Europa. Og eventuelt til Yaras anlegg på Herøya hvis de er interessert i det. Det blir også at vi kan øremerke deler av produksjonen til nasjonale og regionale behov innenfor transport og maritim sektor, etter hvert som den kommer opp i volum. Og det blir også en lokal aktivitet og verdiskapning. Og kommunen får litt lokal verdiskapning i stedet for å sende kraften rett ut på kabel og bort til den, så blir det litt verdiskapning lokalt før den går ut. Så oppsummert, hvilken politikk trenger vi? Vi trenger forenklet behandling av utbyggingsplaner og en aktiv politikk for å få grønne samfunnsnyttige prosjekter i gang. Per dag ligger vi bak i køen på datasenter, elektrifisering av sokkelen, etc. etc. Vi ser for oss å komme i gang med produksjon på en vindpark. Vi vil få ca. 50% produksjon på en vindpark. Fikk vi tilgang til vannkraft også, som noen andre vil interessert ute i Nordsjøen i hvert fall. De skal 99,999 opp i tid på kraften sin, så vil de komme opp i 90%+ produksjon. Der går tiden ut. Og da kan det ikke trenges veldig mye støtte for å komme i gang. Kanskje klare uten støtte hvis de kan få den gode strømmen, vannkraften. Men det må til evne og vilje for å skape bærekraftig utvikling. Og her er spørsmålet, kan noen skjære gjennom og få litt fart her? Takk for meg. Får jeg vise hovedkontoret til gründeren her. Det er en 123 år gammel båt. Du ser logoen bak på funnelen der. Er dette Lebesbys svar på denne garasjen til disse tech-gigantene i... Jeg vet ikke, jeg har sett et andre, så de med ammoniak i store anlegg, de har større båter enn dette i hvert fall. Ja. Det har jeg sett, eller når jeg har merket til det. Tusen takk, Ove. Du kan godt bli stående, for nå skal vi ha opp ordføreren i Lebesby. Og med den, håper jeg si, omtalen som kommunen din har fått, så tenker jeg at du burde bli sendt rundt som en sånn der vandrende seminar. Hvis det er sånn at entusiasmen for vindkraft er så stor som det som det ble sagt. Men før vi begynner på vindkraft og kraft, hva betyr et sånt, en kommune med 1200 innbyggere i overkant av det, hva betyr et sånt prosjekt, sånn som det vi har blitt presentert nå for din kommune? Nei, altså, vi er opptatt av å bygge et samfunn, og jo flere bein ditt næringsliv har å stå på, jo bedre er det, jo flere muligheter du har til å skape fremtid, så har du på en måte en trygghet i samfunnet ditt. For vi er opptatt av en helhet. Og det her er jo med på å skape arbeid, det er med på å bygge velferd, og det er med på å gjøre det mulig å bo i den fantastiske kommunen som jeg er i nå. Ja. Jeg var så entusiastisk å komme i gang at jeg glemte helt å si hva du heter, hva partiet kommer fra. Men du er altså Sigurd Rafaelsen, og du representerer Arbeiderpartiet, er ordfører i Lebesby, og så er du også vara på Stortinget. Du var i Oslo likevel. Og da passet det jo veldig godt at du kunne komme her. Ja, vi er også en vannkraftkommune, så jeg var på vannkraftkommunene sitt landsmøte.
Det er jo veldig bra. Men du må fortelle litt om altså vindkraft på land. Her ble det sagt at her er det, for det er på en måte en av nøkkelen her, sant? Der vi betalt at mer kraft, og dere også er villige til å bygge ut mer kraft. Er det på en måte alle slags teknologier? Er det vindkraft spesielt? Og kan du si litt om hva den folkelige oppslutningen, hva skyldes den? Nei, altså vi har jo hatt vindkraft siden 2006, sånn at vi er på en måte vant med det. Det var en god stemning når det ble bygd, for det skapte aktivitet og entusiasme, og du fikk på en måte en sånn oppsving i et samfunn som kanskje var litt nedgående. Og så er det selvfølgelig delte meninger hos oss også, og det skal man ikke underslå, men vi har jo i alle våre strategiske dokumenter sagt at fornybar energi er også en av våre fortrinn. Vi har alltid levd av naturressursene, enten det er fisken i havet, enten det er vannkrafta, eller det er reindrifta, eller sånn, så har vi nyttiggjort oss av det vi har mulighet til. Og det er jo det som også er, vi vet at vi også kan nyttiggjøre oss av vind, og bruke den til å skape fremtid i min kommune. Og den kan være med å bygge velferd, og legge til rette for at vi kan også gjøre det andre næringslivet også bedre. Fordi at vi vet at når vi får en nye næringskjeller, leverandørindustri, som vokser opp rundt alle de næringene vi har. Sånn at derfor er det viktig for oss å legge til rette for at vi kan få utvikling. Og så vet vi at klimaspørsmålet er globalt, men det er lokalt at inngrepene skjer, og det er lokalt at du får løsninger. Og da må jo vi også være til stede. Vi har, som sagt, det var inne på det, vi har 3 kvadratkilometer per person i Lebesby. Så hvis man ikke kan få plass til vindmøller på land hos oss, så er det kanskje ikke mulig andre plasser heller. Og så skal vi ta hensyn til alle de brukerne som er fra før. Vi har et særlig hensyn også til samiske, men det tror jeg at vi skal få til. Spennende. Kan du si noe om tall og størrelse på de prosjektene, fornybarprosjektene som dere har, som er i pipeline, eller som det er søkt om? Eller? Ja, det, vi har en park som er i størrelsesorden 800 megawatt, og så har vi en på 150, og så vet vi jo at det ligger andre prosjekter der, men det er de to som vi da har bedt NVE om å ta til behandling. Så det var jo nesten den første delen av norske havvindsatsingen som kom ut her tidligere, var nesten vi like stor som. Men det er klart at nå har vi også økt tempoet der, og det er kjempeviktig, og det er bra. Men det er store prosjekter, og vi vet at kraft er en av de viktigste innsatsfaktorene til å få i gang ny industri. Og det er i Finnmark, så er det også et sikkerhetspolitisk spørsmål at vi kan legge til rette for at det bor folk i vår nordligste del. Hva er på en måte showstopperne nå, før dette kan rulles ut og bli det som har blitt presentert? Nei, altså det er jo nettilgang altså, og kapasiteten i nettet. Og den er for dårlig, og der er særlig til Øst-Finnmark. Så der må man komme i gang. Man snakker i 10 år, og så går man ikke fremover. Så klart, det må intensiveres, prosessen må gå. Det skal gjøres ordentlig, men det må gjøres kjappere. Og så har vi jo sånne løsninger som vi får for off-grid. Da muliggjør det jo at du kan komme i gang før du har nettet på plass, men det gir også en insentiv til at du kan bygge nettet ut. Altså, Ove, har dere vært i kontakt med mange kommuner. Er på en måte Lebesby, er det på en måte et helt unikt tilfelle når det kommer til viljen til å legge til rette for mer kraftproduksjon? Eller? Og tenker du at andre kommuner har noe å lære i så fall hva? Ja, vi føler det ganske unikt. Vi har egentlig startet opp i Skottland. Vi startet opp på en øye ute i havgapet der som har vindparklisenser, men ingen kabel. Så det passer vi veldig godt. Så vi begynte der, men nå har vi da fokusert på Norge og fant at Finnmark, Lebesby er stedet. Men nei, de burde reise til Lebesby og se på hvordan det ser ut med en vindpark der, og snakke med de som har hatt en vindpark i sentrum lenge. For det er kanskje ikke så farlig. Jeg synes den ser fin ut, faktisk. Hvordan opplever du både støtten til regjeringen? Altså, du tenker nå at nå skal vi bygge opp helt ny verdikjede, shipping-sektoren skal avkarboniseres, og kanskje grønn ammoniakk er en fremtidig drivstoffalternativ. Hva tenker du om regjeringens sin satsing på Arbeiderpartiet, ditt parti, sin vilje til å få fart på denne? Jo, jeg opplever veldig at viljen er til stede, og at man ønsker å få fart på det. Og det ser vi jo også i løpet av det året som har gått, at man tar grep. Og så må vi etter hvert få resultater. Men vi ser jo at nå, for eksempel havvindsatsingen i Norge, det har vært stillstand i 8 år. Du hører her, vært i valgkamp, jeg vet at vi skal ta om de her 8 årene tidligere som vært. Men vi ser at det er blitt økt tempo. Og det er en vilje. Nordområden er Norges viktigste strategiske satsingsområde.
Så det er klart at her må vi legge til rette, men det må bli et tempo, og vi må få konkrete resultater. Og da er det sånn som i Berlevåg, som for så vidt også er det eneste plassen i Norge hvor det produseres hydrogen per i dag. Den blir nå enda ikke tatt i bruk, men Finnmark har altså alle forutsetninger for å lede an i det grønne skiftet i Norge. Og det er viktig at vi har et Finnmark hvor det bor folk, og som er aktivt i stedet. Tusen takk skal dere ha, Ove Tidemann Rylands Holm og ordfører Sigurd Rafelsen. Dette var veldig interessant og veldig lærerikt. Takk. Da har vi lagt opp dette. Jeg føler alle foredragene har vært en serve opp til politikerne. Nå er det bøttevis av utfordringer, kommet mange forslag og mange ønsker. Og da skal vi ha politikerne opp. Det er Liv Kari Eskeland fra Høyre og Lars Haltbrekken fra SV. Sitter begge på Stortinget. Og så vil jeg gjerne også ha opp Anne Jortveit, som innleder, og Narve Mjøs kan også komme opp. Så skal vi se. Har alle en bøyle? Det har de. Og da kan du gjerne starte. Jeg må si at for de som reagerer på sammensetningen, så er det ikke fordi at vi ikke har invitert andre parti. Men det passte særs dårlig for begge partiene i regjeringen å komme her i dag. Så ingen av de kunne. Men vi er veldig glad at dere to vil komme. Og dere to er jo to politikere også, som har jobbet mye med denne tematikken. Så det er ikke helt uvanlig å se deres fjes når vi diskuterer dette her. Men når dere har hørt nå innledningsvis, når dere har hørt nå alle disse innledningene, og det er mye høne-egg-problematikk, det er mye som skjer samtidig, Hva tenker dere er liksom det viktigste som marsjordren til politikerne for å få sving på grønn ammoniakk som et fremtidig drivstoff for shipping? Begynner med Likari, så kan samme spørsmål gå til deg, Lars. Ja, det er ikke tvil om at det har skjedd mye de siste 8 årene når vi hadde Erna i statsministerstolen. Så der er jeg faktisk ikke helt enig med Lebesby-ordføreren. Vi satt i gang hydrogenstrategien. Vi fikk etter hvert en handlingsplan. Næringslivet har vært helt fantastiske. De har vært utrolig utålmodige og pushet på oss som politikere. Og i fellesskap så har vi satt ganske klare mål i forhold til hvor vi skal være i 2030. Og det er viktig. Men når du ser nå på neste periode, ja, denne perioden her, hva tenker du Stortinget er det må levere for å svare på litt av de utfordringene som har blitt reist i dag? Det jeg møter det er vi trenger forutsigbarhet, vi trenger krav, og vi trenger rammer som gjør at vi kan nå disse målene. Differansekontrakter er blitt løftet. Da er vi bare nødt til å levere på. Vi putter det i verktøykassen til Enova, men jeg er helt enig. Sånn som det fremstår i dag, så er det alt for puslete. Så der er vi nødt til å gjøre noen grep for å vri dette her på plass. Så må vi være mye lydhøre i forhold til det der småtingene som jeg føler av og til bremser for å komme oss videre. Som hva da? For eksempel så hadde vi en henvendelse fra Zerokyst som hadde fått et pilotprosjekt på å produsere en fiskebåt, nullutslipps fiskebåt. Men så viser det seg da at vi har et regelverk innenfor kvotesektoren som gjør at de kunne ikke få forlenge fiskebåten for å få på plass utstyr og for å få på plass tankene. Og da, alle de 120 millionene som da var satt av til prosjektet, de måtte de bare levere tilbake igjen. Men så har vi da fått fiskeriministeren med på. For det er jo en gang sånn at når vi sitter med en regjering i mindretall, og da skal dere være litt obs på, så oss to på laget for å pushe på, da blir gull. Så vi har da fått på plass denne her fiskebåten, og prosjektet durer videre. Men akkurat sånne små hiccups er jo helt håpløst. Han kommer med skineriet. Yes. Så, men i stort så er det forutsigbarhet, og differansekontrakt det må på plass. Det er på en måte litt sånn headlines for Høyre. Vi må ha et hjemmemarked, og vi er nødt til å ha offentlig kjøp. Vi kommer inn på det.
Lars, det samme spørsmålet til deg, litt så kort. Hvis du kan ta overskriftene i på det, hva SV ser for seg. Det er lett å tenke 2030, men det kan også være litt sånn uforpliktende. Så hvis du tenker, hva er det som må leveres i denne perioden? Har et liv, Kari, sagt det? For å, ja, er du helt enig? Det er godt å si seg. Jeg er enig i veldig mye av det. Godt å si seg enig i forrige taler. Ja, det er lov til det. Og vi har jo jobbet mye sammen med det, og som Liv Kari vist, både den skjerken som nå da heldigvis blir bygd, fikk vi det sammen, men også da dette med verdensarvfjordene og nullutslipp der. Men det at det offentlige stiller krav, blant annet så kan vi stille krav til oljeselskapene på supply-flåten deres til bruk av nullutslippsløsninger. Og så tror jeg også det å presse på regjeringen for å få på plass differansekontrakter er veldig viktig fremover. Så tar det med krav da, så er det i hvert fall to forslag som gått opp. Det ene var jo å bruke, Anne Hjortøy, du nevnte jo dette med å bruke lisensene offshore, og si at du stiller krav til Equinor og andre om at når de kjøper tjeneste supply eller service ship, så skal det være grønn ammoniakk som er drivstoffet. Er det en måte å gjøre ting på? Ja, men du trenger kanskje ikke å gå så spesifikt til verk som å si at det skal være grønn ammoniakk, men at det skal være nullutslippsløsning. Du, Kari, enig? Enig. For der igjen, der de må velge vinnere, og vi har vist veldig tydelig at det er jo en del trinn her. Enkelte plasser passer batteri, andre plasser passer hydrogen, og så er det ammoniak. Det er ikke vi som skal definere det, men vi må legge til rette for at vi har infrastrukturen på plass. Men stille krav? Stille krav er det som er viktig. Anne? Ja, jeg skjønner den at man skal tenke på at man skal kreve nullutslipp. Grunnen til at jeg mener at man godt kan lene seg mot grønn ammoniak er fordi at man trenger fort å få på plass et drivstoff som kan gå oversjøisk. Og det kan ikke hydrogen, det kan gå langs kysten, og biodrivstoff er ikke aktuelt foreløpig. Så da må man altså satse også på noe som gjør at man kan få fart på noe som kan dekarbonisere interkontinental skipsfart. Det er en av grunnene til at jeg tenker at man kanskje skal favorisere grønn ammoniak i den situasjonen man er i nå. Hvis ikke, så er det, har det vanskelig for å se hvordan man skal klare å nå klimamålene internasjonalt for shipping. Du nikker, Narve. Ja, jeg er helt enig. Og den perioden vi er inne i nå, da, frem til 2030, er jo liksom piloteringsperioden. Det er jo da vi skal finne ut hva som funker og hva som ikke funker. Og så kommer jo skaleringsperioden. Og fra man da har en idé, en forretningsidé, der nullutslipp er en del av det hele, så tar det liksom, ja, i aller, aller beste fall 5 til 7 år. Da. Bare byggingen tar jo 2-3 år. Og skipet har jo en levetid på over 20 år, ikke sant? Så det er veldig lange sykler her. Så her gjelder det å komme i gang. Og som er blitt påpekt flere ganger her, teknologien er stort sett der. Det gjelder bare å komme i gang på drivstoffsiden. Men mener du at politikerne da skal lenes litt, altså favorisere litt grønn ammoniak som et drivstoff? For eksempel når man gir en oljelisens, eller kystruten så også blir bedemt som en mulighet? Nei, altså, hvis du ser på land, så er jo det at vi har favorisert elektriske biler her. Vi har bygget opp et ladenettverk. Hvis vi liksom skal ta alle drivstoffene og prioritere de, så kan jo det gå senere, og det kan bli dyrt og så videre. Nå i stor grad har jo da norsk maritim næring samlet seg om hydrogen og ammoniakk. Men det er jo andre drivstoff også, da, som metanol for eksempel, som også kan gå over, brukes over lange avstander og så videre. Så i utgangspunktet så tenker jeg så at ja, det er nullutslipp det skal gå. Og så tror jeg det at tyngdekraften fra næringen vil egentlig bestemme hvilken drivstoff som vil ta lead. Og det vil vise seg nå i piloteringsperioden, for eksempel Grønn skipsfartsprogram. Vi visste veldig lite om metanol. Så vi har satt i gang 2 metanolpiloter nå. Så får vi se hvordan det går. Vi lærer veldig mye fra det konkrete, og så forsøker vi å gjøre det generelt i ettertid. Og bruke de konkrete eksemplene, også i diskusjonen mot politikerne og det offentlige. Bare en ting, jeg spørsmål til dere politikere, når, altså, det ble sagt at det å være tidlig ute med krav, for eksempel kystruten, og vi som følte på en måte forrige utlysningen, vet jo at tid, altså det var mange som utomodige at man vet at man kom for sent i gang med krav for å gi tydelige signal i god tid, før man skulle kontrere de nye skipene.
bør man allerede nå signalisere hva som var kravene for kystruten når dagens kontrakter løper ut i 2030? Ja. Ja, ja. Da tenker jeg at vi bør gjøre. Og så bare litt tilbake til forrige tematikk. Det hender at vi må sette noen sånne både piloter. Vi gjorde det på Vestfjorden. Ja. Der var vi tydelige på at vi kunne brukt biogass, men vi var tydelige på at der ønsker vi å bruke hydrogen, nettopp for å teste ut hvordan det skulle fungere. Så av og til gjør vi det, men på det generelle så bør vi egentlig sette den målsettingen som er, nemlig at det skal være nullutslipp. Lars, du har jo en litt sånn spesiell posisjon som regjeringens støtteparti. Jeg tror du skulle si fortid. Fortid. Det er neste frukost. Nei, du har jo en spesiell posisjon, altså SV har jo en spesiell posisjon som støtteparti, og dere har jo noen muligheter til å... Det er ikke noen støtteparti. Nei, ikke støtteparti. Jeg skjønner at det er vanskelig for regjeringen å få gjennom ting, men dere i hvert fall har støttet tidligere budsjett, og det kan tenkes at dere blir invitert til å støtte fremtidige budsjett før spørsmålet kommer til Høyre. Og det er jo sjelden egentlig når du inviterer næringslivet, og så sier man at prisutslippene er mer. Men når du hørte på Grieg, så var jo det som var egentlig signalet om at jo, uten å legge ord i munnen på Grieg, så var det sånn, vi hører hva dere sier om 2030 og 2000 kroner tonnet, men det virker likevel litt for utydelig. Altså, vi tar ikke det helt seriøst. Og egentlig så var det snakk om å fremskynde det, sånn at du virkelig får beskjed om at disse utslippene, de kommer til å ha en høyere pris. Er det aktuelt å fremskynde på en måte hevingen, altså få på en måte en brattere trapp opp til 2000 kroner tonnet, enn det man nå har lagt til grunn? Tror du meg? Ja, også, ja, for SV så er det det, og vi har lagt opp til en sterkere, raskere økning. Vi la vel i vårt alternative budsjett opp til at det skulle være 3000 kroner tonnet i 2030. Og så må vi forhandle med regjeringen om det. I fjor så fikk vi gjennomslag for at man i hvert fall skulle opp til 2000 kroner. Men det som er utfordrende er jo for eksempel at å si målet kan være en ting, men det er jo liksom, hvis du ikke vet liksom, en ting er jo sagt at her er det en trappetrinn, ja, og Stortinget samler seg om det, så i hvert fall vet du at dette er på en måte skrevet i stein. Hva er holdningen i Høyre? Det var jo under Solbergs regjeringsperiode vi satte da målet. Vi har fulgt de trappetrinnene og er helt tydelige på at i 2030 så skal vi nå de. Samtidig så må vi være oss litt bevisst at i dette rommet sitter nå eliten i forhold til næringslivet, de som virkelig er skikkelig utålmodige og ønsker å ligge først. Og så skal vi jo også dra med oss resten av det mangfoldige næringslivet vi har, og vi må ikke møsse dem på veien. Så det der å finne de der gode balansene er jo det som er kunsten her. Men at vi skal være på 2000 kroner tonnet i 2030, da er vi definitivt på. Anne, hva sier rederien og næringsaktøren til deg når du har snakket med dem om CO2-avgift for å drive frem en utvikling med grønn ammoniakk? De veldig små enmannsrederiene som har kanskje en båt som de arvet etter sin far, og så sin far etter før det igjen, som har holdt på kanskje ja, i lite omfang da, for de er det veldig vanskelig selvfølgelig med en kjempehøy CO2-avgift. Men det kan jo også tenkes at tida er inne for å fusjonere, for eksempel. Altså, det er ikke sikkert at alle de små rederiene man har hatt i Norge i 50 år skal være der om 40 år. Så å være med på en gigantisk omstilling for et lite selskap, det er ikke veldig lett, nødvendigvis. Spørsmålet er om de klarer det alene. For det er en stor investering å skulle bytte ut en båt som da skal være en nullutslippsbåt. Så det kan nok tenkes at man har litt færre rederier om noen år. Men at da man får bytte ut også en god del skip som kanskje rett og slett ikke kan bygges om heller. Jeg husker jo da det var snakk om CO2-avgift, så var det vel kystrederiene som var ute og sa at dette synes de var skummelt, og de var imot, for dette var vanskelig for rederier med gamle båter og dårlig økonomi. Men så er det også et lite sånn vedlegg til forslaget om å øke CO2-avgiften. Det er jo at man vil beholde avgiftsøkningen også internt i næringen, litt etter modellet fra NOx-fondet. Og det er jo noe som du hører nesten i alle debatter der det er en industri eller en sektor skal omformes, så vil alle beholde skatte- eller avgiften selv,
for å kunne bruke den til å finansiere omstillingen. Likevel så skjer ikke det. Så vi har jo i alle fall et finansdepartement som er imot en sånn ordning. Men hva tenker dere, bør næringen få beholde mer av CO2-økningen selv? Ellers er på en måte staten for avhengig av de inntektene for å få budsjettene i balanse? Spør du meg? Staten er i alle fall avhengig av de inntektene som kommer PT av CO2-avgiften. Men på en eller annen måte så er vi nødt til å finansiere det grønne skiftet. Vi er nødt til å ha en finansiering i bånd nå for å få til denne gigantiske omskiftningen. Og hvor de pengene skal komme fra, altså, vi diskuterer det internt for å se det på den måten. Kanskje er det sånn at deler av den øken, sant, fra 750 kroner tonner opp til 2000, deler av den bør gå inn i noen sånn type fond som her er snakk om. Men som sagt, vi har ikke landet der enda. Forløpig så har vi gitt penger til Enova, vi har gitt penger til grønnskiftfartsprogram, vi har gitt penger til disse her pilotene, vi har gitt penger til forskningsfondet, og så er det gjennom de instrumentene der dette har gått. Lars? Ja, det er ikke noe tvil om at når vi skal få til denne omleggingen, så må staten i starten inn med en del penger, og så er det ikke så interessant hvor de pengene kommer fra. Når det gjelder det med CO2-fond og så videre, så jobbet vi jo i forrige periode for å få til et CO2-fond for næringstransporten. Det tror jeg nesten er bare å gi opp. Det tar for lang tid å få det på plass. Og så har jo vi også en annen modell knyttet til CO2-avgiftsøkningen som går på en grønn folkebonus. Det å gi folk en kontantutbetaling for de økte CO2-prisene som vi kommer til å få fremover. Så vi har jo brukt opp en del av pengene fra den økte CO2-avgiften på det. Jeg leser dette som at det skjer ikke i morgen nødvendigvis at man får beholde CO2-inntektene selv. Det kan du trygt lese. Det tror jeg for næringen kan legge til grunn. Et annet virkemiddel som mange har nevnt er differansekontrakt. Og der fikk vi en god definisjon på hva det er det. Og veldig mange av oss som følger på internasjonalt sier at det er et virkemiddel også, som veldig mange andre land, enten det gjelder fornybar kraftproduksjon eller hydrogen eller hva det måtte være. Og så var det et tall som jeg synes var interessant, så du kom med, Narve, og det var: hva er kostnaden ved å innføre differansekontrakt? Kan du bare gjenta på en måte det? Ja, altså, vi har ikke gjort noen veldig omfattende beregning, for det er jo masse usikkerhet rundt disse tallene her. Men skal vi kunne halvere utslippene av klimagasser i Norge når det gjelder innenriksflåten, ja, innen 2030, så akkumulert vil det koste mellom 2 og 3 milliarder kroner. Og det er jo ikke noe stort tall. Det er i den størrelsesorden vi har kommet frem til at det vil koste. Fordelt på alle disse årene opp til 2030. Ja. Og hvis du tenker da Hywind Tampen, disse 11 turbinene til Equinor, så fikk jo de samme beløp for å sette opp denne parken. Hva tenker dere om det? Nei, vi skal jo ha differansekontrakter som vi mener at du bør ha, så må staten inn med noen penger. Så er den der finansieringen av Hywind Tampen en annen diskusjon. Jeg mener at det var en dårlig løsning man valgte, men pengene finnes, det var poenget mitt. Pengene finnes, det vil jeg mye. Altså, jeg må si at jeg ble på ingen måte avskrekket av et sånt beløp fordelt på såpass mange år. Men det er jo også derfor vi har sagt at differansekontrakter kan være et veldig bra virkemiddel. Samtidig som vi da som offentlige innkjøpere må være tydelige med å sette krav både til, ikke bare til skipstransporten, men også til tog eller til bil eller all type befraktning. Og da vil da få ned priserne når volymet går opp. Og når også CO2-prisene er med å hjelpe til, så kommer dette her til å jevne seg ut ganske kjapt. Anne? Ja, vi har vært inne på dette med at det går veldig sent. Og jeg hadde jo lengre intervju med 22 stykker om dette her som jeg nevnte i stad. Og det som veldig mange sa, var det at en kjempestor oppfordring til politikerne om å sette seg rundt samme bord: finn noe felles grunn her. Ikke lage partipolitikk av alt, for i det sekund man lager partipolitikk av alt, så går det jo så prestige i ting.
så prøv å finne det fineste politiske verktøyet som finnes, og det er konsensus, og det å sette seg sammen og tenke at man skal løse noe. Og det var en betydelig oppfordring fra veldig mange. Og det er veldig vanskelig i Norge, det er valg andre hvert år, det er mange partier, men det er også en oppfordring som jeg tenker hører hjemme her også. God oppfordring. Jeg bare tenker, Lars, altså, du er ofte enig når jeg spør sånn virkemidler sånn, men dere kommer i en posisjon der dere kanskje må liksom, hvis dere skal inngå en budsjettforlik med regjeringen, så blir det på en måte hva er viktigere enn andre ting? Oi, det er mange ting som er viktige enn sånn, men vi har jo fått gjennomslag på det med differansekontrakter og pålegger regjeringen å gjøre en større innsats for å få på plass det. Det var vel i statsbudsjettenigheten i fjorøst. Vi fikk gjennomslag for større utslippskutt enn det regjeringen la opp til. Så vi har fått det ganske mange gjennomslag, og så setter vi nå akkurat i disse dager og diskuterer hva skal være hovedkravene både på penger og sånne anmodningsvedtak, ting som skal utredes, gjennomføres og så videre. Ja, før du navnet, så har jeg fått ett spørsmål. Det ikke, vi åpner ikke, du skal få mikrofonen, men vi åpner ikke for kommentar, for da rygger tiden. Men, nei, du må vente til mikrofonen. Mitt navn er Birgitte Jordan Andersen. Jeg har jobbet innenfor og utenfor EU-systemet 20 år nede i Brussel. Det som er litt fraværende i denne debatten her, synes jeg, EU er nevnt, men vi må nevne det mer. Vi har ikke engang hjemmel, vi, til å kalle oss grønn hydrogen, for det ligger i 2018-direktivet. Dette direktivet her er foreslått 2 ganger til nå i EU til å være oppgradert. Konsesjonsprosesser på 1 år. Vi må være med her. Vi må få inn den pakka, så får vi dele opp den ren energipakka. Og så må dere få denne her regjeringen til å få inn det fornybare direktivet, ellers så har vi ikke hjemmel. Vi kan ta en kjapp svar på det. Få inn fornybart-direktivet, Lars og Liv Kari. Den diskusjonen kommer vel ganske snart, men vi vet ikke akkurat når den kommer. Det skal vi gjennom en vei. Ja, og vi har jo et parti i denne regjeringen her som har litt utfordringer med EU, så jeg rekner med at dette her blir en heftig diskusjon, men du vet hvor du har Høyre i den sammenhengen. Men det er jo ikke noe, vi kan jo gjøre de gode tingene som ligger i disse pakkene, uavhengig av om vi har implementert det eller ikke. Nå er ikke regjeringen til å svare for seg, men Narve, du tegner akkurat om differansekontrakt. Ja, det var egentlig på differansekontrakter, ja. La oss forsøke det nå i maritim industri. Industrien er klar. Vi mangler bare noen siste knepp i relasjon til virkemiddelapparatet, så vil ting utløses. Hvis det blir sånn at noen ting begynner å henge seg opp, vi har mistet en av de gryteklare prosjektene allerede, for det lot seg ikke forretningsmessig forsvare. Og hvis det blir mer ut av den typen prosjekter, så er det flere som setter seg på gjerdet, man mister momentum, og man blir hengende etter. Det som er viktig for norsk maritim næring, og grønn verdiskapning, og sysselsetting, eksport og grønne skatteinntekter, det er jo å være et hestehode foran utlendingene. Så derfor er jo vi for eksempel tilhenger av at man kan gå og ta noen ekstra reguleringer når det gjelder innenrikstrafikken for eksempel til sjøs. Men man gjør det på en smart måte. Det må ikke være sånn at vi flytter en masse med last over til vei. Og sånt, for at vi sier, hvor mange næringer er det som sier gi oss mer CO2-avgift? Vi sier noe det i hvert fall. Jeg vet ikke hvor mange som sier det. Men den CO2-avgiften, den må jo innføres på en smart måte, og det skal ikke være noe unntak, og den skal ikke være konkurransevriden og sånt. Det skal føre til gode resultater for samfunnet og for næringen. Vi må touche et siste spørsmål som egentlig ligger til under hele debatten om grønn ammoniak og grønn hydrogen, og det er jo kraft. Og det er jo, jeg tenkte på det at det kraftoverskuddet som ofte blir kommentert i avisene i Finnmark, det blir jo fort borte med en del sånne prosjekt som det som blir presentert. Så mer kraft, fort, store mengder. Hva er SV og Høyre sine svar på å få realisert det? Først og fremst så må vi bruke den kraften vi har mer fornuftig. Og for Finnmarks del, noe av det første vi kan gjøre, det er å la være å bygge ut Oskar Wisting og tappe Finnmarkskysten for kraft til elektrifisering av det feltet. Det vil være dumt. At vi må produsere mer kraft, er helt klart. Med hva type kraft og hvordan skal vi... Vi trenger solkraft. Vi har nå lagt frem en større ambisjon fra Høyre når det gjelder solkraft. Vi trenger vindkraft. Vi trenger å få fortgang i havvindsatsingen vår.
som vi også satt i gang når vi satt i regjering, og vi synes det går alt for tregt. Og jeg må si at jeg blir utrolig frustrert over at denne havvindsatsingen strander på en diskusjon om hybridkabler til kontinentet. Jeg håper at SV kan være med og løse opp i de der litt håpløse diskusjonene som vi har i så måte. At Norge skal være med og utvikle havvind kan gi oss masse arbeidsplasser, det kan gi oss energi, og det gir oss også et fortrinn i Europa. Havvind er jo den på en måte, minst konfliktfylte, men det er ikke det som bringer mest kraft på kort sikt. Men bør flere kommuner gjøre som Lebesby, og så på en måte rigge til vindkraft på land i stor skala? Jeg tror at tida for de store vindkraftutbyggingene i naturen er forbi. Så er det mindre anlegg knyttet til industriell virksomhet som vi kommer til å se mer av fremover. Og så er det solkraft, det er energieffektivisering, det er havvind. Og hvis du ser på flytende havvind, Trollvind som Equinor planlegger, kan være i drift fra 2027 av. Og bidra til elektrifiseringen av sokkelen. Odfjell Ocean sier at de kan bygge flytende havvindmøller knyttet til plattformene allerede fra rundt 2025 av. Anne, havvind, det var det første tema stiftelsen, Klimastiftelsen skrev om tilbake i 2010. Og da var det på en måte på starten av et havvindeventyr. Og siden så har 10 år gått, pluss, så ser vi Danmark invitert til toppmøte om havvind, sånn som du sa, uten at Norge ble invitert. Og havvindtoget, ja, noen vil kanskje si at toget er godt, i alle fall for en del av den industrien. Risikerer man at det samme skjer for grønn ammoniakk? Det blir sagt at her har vi alle muligheter som ligger til. Vi har alle deler av verdikjeden her. Mens er det altså mange brikker som skal på plass kjapt? Ja, og det er jo flere land som er mye ivrigere enn vi er i Norge. Og man kan jo spørre seg hvorfor man ikke har vært så ivrig her. Og det er bare å høre på, det var Terje Riis-Johansen som var statsråd for SP i 2010, som sa Norge skal bli verdensledende på havvind. Og så kom det en ny statsråd, og så, det er 12 år siden. Man er ikke der i det hele tatt, så spørsmålet er jo bare, og da vet jeg jo at diskusjonene gikk i begge regjeringen, skal man bruke penger på dette? Nei, vi gjør ikke det. Det er vanskelig. Så vi har alt for god tid, og er kanskje ikke ivrig nok, så det tror jeg det ligger på alle partier. Men nå skal vi snart la det internasjonale fortelle oss litt om hvordan det haster. Da kaster vi dere av scenen. Tusen takk for at dere kom, og så ser vi frem til statsbudsjettet og forhandlingen på Stortinget når Stortinget åpner opp igjen om kort tid. Og spørsmål som går fra salen om det internasjonale, det var betimelig. Og det er klart at en ting kan Norge gjøre, men en annen ting er jo hva verden og omgivelsene rundt oss gjør. Og det blir avslutningsinnlegg i dag, og da er det Sveinung Oftedal, fagdirektør i KLD, ofte og omtalt av omgivelsen som IMO Oftedal, for det er han som er Norge i IMO-forhandlingene. Og du skal rett og slett ta oss gjennom nå hvordan bildet ser ut globalt. Er det det samme debattene internasjonalt i landet rundt oss, eller er vi i et unntakstilfelle, eller skjer det raskere rundt oss? Og hva var det med disse grønne korridorene som man forhandler frem i Glasgow? Så, siste innlegg, vær så god. Ja, takk for det. Så får vi se om vi treffer da på innlegget. Og først takk til Klimastiftelsen som gir oss en god grunn til å stå opp om morgenen. Nå skal jeg avslutte en interessant seanse med å fortelle om hva er da status internasjonalt. Der kommer vi videre, ja. Så da kan passe bedre om å presentere en illustrasjon av et fremtidig Anomark-drevet skip. Før jeg går på det som skjer i det globale, altså International Maritime Organization, så skal jeg bare, for det er flere rammeverk en må forholde seg til når private næringsliv skal ta beslutninger. Det ene er i forhold til det globale, altså både ambisjoner og det som kommer som krav. EU ble nevnt, men vet at EU har sin Fit for 55-pakke til diskusjon. Den kommer til å bli vedtatt i høst en gang. Det vil ha implikasjoner for skipsfarten. Så går vi videre til land. Ja, det skjer mye her hjemme, men det skjer også i andre land i forhold til hva vi skal etablere av tiltak, både i forhold til krav og insentiver og den type ting som stimulerer til omlegging. Det er viktig for disse prosjektene.
I tillegg så er det en del lokale ting som skjer. Altså i USA så har en delstater, en har ulike havner som planlegger sine ting. Både havner og land, for eksempel Singapore skal jo som verdens største bunkringshub skal jo ha på plass ammoniakkanlegg. Jeg vet at Yara lukter på det innen 2025. Og i tillegg så er det det som skjer i den kommersielle verden med både kundene til rederiene og de som skal finansiere dette her, som i større grad sier at vi må fokusere på klimaavtrykket. Og så vil jo selvfølgelig alle aktørene gjøre sin individuelle analyser i forhold til for eksempel risiko. Risiko i forhold til fremtidig drift, gjør jeg den rette i forhold til teknologi og det ene med det andre. Så kommer jeg ikke utenom å få snakke litt om årsaken til at vi er her i dag. Vi er her i dag, nå kommer vel en for langt. Der var vi, ja. Ganske enkelt fordi at vi står og snakker om en av de mest dokumenterte og observerte krisene vi er i, altså klimakrisen. Den er her i dag, den er reell. Og når jeg lagde disse slidene på onsdag, så la jeg ta en kikk innom nrk.no og så sjekke hva er det som står der. Jeg måtte ha en liten pause. Jo, Tyskland, Kanada inngått hydrogenavtale. Det er business. Qatar skal bygge solceller. Det er business. Her snakker vi om strømstøtte. Det har vi også klimaendringene å gjøre, direkte. Litt lenger nede så ser jeg hva som skjer i Loiredalen, og en snakker om energi. Det som skjer her og nå hele tiden i forhold til det som politikerne må ta stilling til, næringslivet må ta stilling til, det handler om den forrige kurven. Og denne krisen, jeg vil si nesten alle kriser samfunnet står opp i, er varslet. Nesten alle. Altså den norske bankkrisen på 90-tallet var varslet. Finanskrisen i 2008-2009, den var varslet. Covid var varslet. Mange år før den kom. Dette kommer til å skje. Gro Harlem Brundtland også leverte en rapport fra i høsten 2019. Dette kommer til å skje, og det skjedde. Utgangspunktet, nesten alle kriser har vært varslet, og nesten alle kriser kunne vært unngått ved å agere tidlig nok på varslene. Og nå snakker vi om klimakrisen. Den er gjennomvarslet, og den er gjennomdokumentert. Og spørsmål, hva gjør så en i IMO? Det er mitt oppdrag å fortelle om. Ok, dette har jeg vist før. I 2018 så vedtok vi da en global strategi for skipsfarten. Vi skal redusere utslippene. Dette har dere sett før, og det var et gjennombrudd for klimagassarbeidet i IMO, for vi sier vi skal fase ut klimagassutslippene så raskt som mulig dette århundret, og i hvert fall minst 50% reduksjon innen 2050. Så er det sånn at dette skjer jo ikke uten at det følges opp. Så skal jeg forklare litt av systemet som FNs sjøfartsorganisasjon jobber etter. Det er egentlig det samme systemet som skjer i vårt samfunn. Vi etablerer mål, men de nås aldri hvis de ikke følges opp. Og det skjer jo også i norsk politikk. Etablerer mål, og så må det følges opp med tiltak. Det som er situasjonen da i FNs sjøfartsorganisasjon, som regulerer alle verdensskip, det er det at den skal rullere denne strategien hvert femte år. Så nå i 2023 skal en fastsette en ny strategi med nye mål og ideer for utslippskutt. Så akkurat på samme måte som Parisavtalen har sin femårige rullering i forhold til å melde nye forpliktelser, så skal IMO gjøre det samme. Hva har skjedd etter 2018? Jo, en har fulgt opp med å etablere krav. De kom på plass, eller vi kaller det short-term measures. Fra 2018 så satte den i gang og jobbet frem krav som etablerer nye krav til skip om utslippskutt, og de kravene trer i kraft i november 2022 som en følge av den strategien. Jeg skal forklare litt mer hva de kravene vil omhandle. Og i tillegg så vil den innen 2026 revidere disse kravene, altså gjøre de strengere. Og så skal en etablere en ny pakke med krav som en har et mål om. Og da er det et lite spørsmål bak, fordi at dette handler om fremtiden, og en skal alltid være stille. Liksom, når det gjelder fremtiden, så er det noen ting som er sikkert, og så er det noen ting som er usikkert. Slik at dette er veldig konkret, men så er det klart at når en snakker om 2030 og 2050,
Så er det sånn at vi kan ikke si helt sikkert hva som skjer, for det er globale forhandlinger i alle verdens land. Men jeg vil si det vil være overraskende hvis verdenssamfunnet ikke agerer mer på verdens største utfordring. Det vil være overraskende. Så er det sånn, hva er det de nye kravene som nå er blitt vedtatt medfører, og hva er det de omhandler? Jo, dette er da en illustrasjon på utslippene fra skipsfarten, som denne svarte kurven er sånn som det ellers ville ha gått, og den kunne egentlig ha steget raskere. Jeg tror den er i ferd med å stige egentlig enda raskere, fordi etter covid så har verdenshandel tatt seg veldig opp igjen. Men denne kurven vil da bli tvinget ned. Du ser den der heltrukne blå, og så er den stipple fremme, fordi vi skal egentlig skjerpe disse kravene. Og alle disse tingene, de kan skje på grunn av at skip kan bygges og drives mer energieffektivt. Bygges og drives mer energieffektivt. Det vil de klare med dagens løsning på olje og LNG. Men det som næringen merker, dette begynner, det smerter litt. Om vi får det, det betyr noe. Det smerter litt både i forhold til design og operasjon. Og det er viktig. Så kommer vi her, skal du lenger ned, så må du over på drivstoffet. Og det er derfor vi er her i dag. Ammoniak. Hva er det, du får ikke til en større utslippsreduksjon uten å endre energibæren. Hva er det som er besluttet i år? Jo, en har besluttet at vi skal ha på plass en ny strategi 2023. En har besluttet at vi skal styrke kravene, altså høyere ambisjoner enn de vi har. En har besluttet at vi skal ha nye tiltak på plass. Og en er enig om at det må være en blanding av krav og en markedsbasert mekanisme som inkluderer også da pris. Og da er det veldig viktig, og det er mange snakker om CO2-avgifter. CO2-avgifter definerer en pris, men du vet egentlig ikke hva du får som output. Kvotesystemet definerer hva du får som output, og så kommer prisen deretter. Det er en stor forskjell, og jeg vil påstå at et kvotesystem gir videre mye større sikkerhet enn en CO2-avgift, men det er min påstand for hans investering. Så har jeg også besluttet at vi skal ha nok møter for å få alt dette på plass innen 2023. Så er det sånn at dette er jo da politikk, og det betyr at vi som Norge har sluttet oss til en erklæring på COP26 om at vi mener at vi skal ha null i 2050. Så det mener vi, og vi må da ha tiltak som sørger for at det skjer. I tillegg så en forhandler om nye krav, nye ambisjoner. I tillegg så gjennomfører vi livssyklusanalyse på drivstoff, slik at det drivstoffet du bruker, inkludert ammoniak, ikke medfører høyere utslipp, men lavere utslipp. Altså du tar hele kjeden og ser på klimaavtrykket i hele kjeden. Så siden jeg har veldig kort tid til rådighet, så skal jeg komme inn for landing og illustrere dette. Det har våre venner i Veritas laget for oss, men det viser hva som er eksisterende krav og hvor vi forhandler om nye krav. Vi har eksisterende krav i forhold til energieffektiv bygging av skip. Vi har eksisterende krav i forhold til hvilken karbonintensitet de må ha når de driver skip årlig, slik at du får ned tonn per mil. Og vi har også at alle skip må ha en energieffektivitetsplan i sitt rederi. Så har EU fremme Fit for 55, der de vil inkludere skipsfarten i kvotesystemet, og de skal også ha et krav som faser ut fossilt drivstoff for skip over tid. Akkurat de samme forslagene har vi fremme til IMO, så det kan også bli globalt. Og da vil det også håndtere drivstoffet, slik at du får denne overgangen til nullutslipp. Og hvis alle er snille med hverandre, så klarer vi å få dette til. Og det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk. Det er mange spørsmål om hva du har sagt, men jeg bare tenkte på EU, altså skipsfarten blir en del av kvotemarkedet etter alt stilt fra 2023, full effekt fra 2026. Hva effekt tror du det vil ha å si for næringen, og kanskje spesielt å sette med norske øyne? Altså, jeg tror det vil være en game changer. Altså, jeg tror alle som jobber med disse tingene vil skjønne det, for det vil være på plass. EU skal videre fra 2030 til sine 2050-mål.
Altså når det rammeverket er på plass, hele den Fit for 55, både med kvotesystemet og dette Fuel EU Maritime, så tror jeg næringen klarer å lese det, og de som opererer i Europa, både til og fra og internt, vil da kunne gjøre andre typer beregninger for sine prosjekter, og jeg vil tro det vil være en fordel for de som ser på ammoniak, for eksempel. Tusen takk, Sveinung Oftedal. Alltid veldig lærerikt å høre på deg. Da er klokken nøyaktig 10:30. Tusen takk for alle dere som kom. Alle dere som har fulgt dette digitalt. Tusen takk til alle innlederne, og takk til Kavli-fondet som støtter Klimafokus-prosjektet. Vi er tilbake med ny Klimafokus om ikke så alt for lenge. Og frem til da, vel hjem og ha en god helg. Og så er bare litt opps til dere som er her i salen. Vi har mye mat igjen. Det blir tatt hånd om, men det er også en veldig god mulighet til å overraske noen kollegaer eller venner eller nabo med noen gode smørbrød. Så forsyn dere, de som vil. Vel hjem.